Mine kjære venner, hjertelig velkommen skal dere være tilbake til en ny episode med Rent Laken. Og den her, jeg vil strekke meg til å si det, den er spektakulær. Ikke nødvendigvis på grunn av kamp, det er en fjerde runde i FA-cupen mellom Aston Villa og Chelsea. Den er jo ordentlig, den. Men det sykeste her er gjesten. For hadde du sagt til meg for ett års tid siden at Cato Zahl Pedersen skulle komme på besøk nede i den kjelleren her, så hadde jeg ikke trodd på det. Men han kommer på besøk, altså vi snakker om en mann som har vunnet gullmedaljer i bøtter og spann, briljert i Paralympics i altså mange år, og dratt inn, er det ikke 13 gullmedaljer han har da? Ikke bare det, vi skal snakke om også hans reise i det store mediebildet i Norge. Jeg ble kjent med han gjennom skjermen, som ungkalv så jeg han danse på parketten på Skal vi danse? Det begynner å bli en god stund siden. Det som ikke er en god stund siden, det er når jeg og Cato drev gård sammen. Det går på skjermen nå. Vi møttes under Farmen nå i sommer. Det kommer vi til å skrevle mye om. Men herregud, mannen har trosset alle odds. Vært oppe på Mount Everest. Faen. Innsalget her blir for langt. Så det er bare å lene seg tilbake igjen. Nyte episoden. Og en hedersmann uten like. Altså her skal vi skravle, kose oss. Og se om det er noe ball knowledge i gode gamle Zahl Pedersen. Det blir spennende å se. Utover det så er det bare å sjekke ut podcasten på Spotify, legge igjen en 5-star rating, og en liten kunngjøring på tampen her. Rent Laken, det er offisielt på Snapchat. Så kom dere inn på Snapchat, søk opp Rent Laken, skru på varslinger og abonner på Snapshowet. Kortformat, der du kan se høydepunkter fra disse lange episodene. Så hvis du har et attention span, så begynner du å minke, lik meg. Bare sjekk ut hele Snapshowet. Vi slipper regelmessige episoder fremover nå. Så kom seg inn der, og nyte the good stuff. Må begynne Cato å nærme seg, så jeg må begynne å dandere litt. Jeg vet at han er glad i pils, så jeg skal skjenke den. Tja! Rent Laken presenteres av Fotmob, din kilde til alt av fotball. Last ned i dag for å få oppdateringer på resultater, overganger, og ikke minst for å følge med på dine favorittspillere og klubber. Skål, min gode mann! Det var hyggelig, altså. For en glede! Det her hadde jeg ikke trodd for et år siden. Jeg sa det i introen, at Cato Zahl Pedersen skulle sitte her. Om du hadde sagt dette bare for et år siden, det hadde jeg ikke trodd. Nei, et år siden, da visste vi at vi skulle på Farmen. Men, jeg vet ikke hvor god research du gjorde på det. Nei, jeg gjorde ingen research. Nei, du bare... Jeg bare registrerte Unni hadde hørt om, og Anne-Kat hadde hørt om. Ja, så du visste om de to? Ja, men... Ja, lenge før? Jeg var jo i... Jeg må bare til høyskole, da. Ja. Drekka pau. Vi drikker... Jeg fant den her på Pole. En slotteøl. Slottøl er bare helt herlig. Ja, det var det. Og vi liker Weissbier og litt sånn. Den er ganske mektig, så det er en sånn grei som sånn første på fredagspils, særlig ute hvis du er litt sliten. Ja, 6% alkohol også. Det er jo fort 2-5 mer enn standarden, det. Ja, ja det er nydelig, altså. Ja, det var... Ikke litt smak i ølen, i hvert fall de første. Ja, for det er ikke ofte jeg ser i hylla på Vinmonopol etter øl. Det er det ikke. Jeg er veldig basic. Jeg bare går for en Carlsberg eller en Heineken, og så kjører man på. Ja. Eller, det første jeg begynte å drikke på når jeg var 18 var sånn glass Tuborg. Var du noe på glass Tuborgen? Når vi var, vet du, så var det jo liksom Skaus og... Ja, Skaus holder seg fortsatt da. Skaus og Rines og Frydenlund var liksom favoritten og Skausøl. Ja, men den holder seg. Da var det jo Murere på 07. Ok. Det heter Murere fordi at murerne hadde den på baklomma når de jobbet. Alt var bedre før. De knakk seg en pils i pausa når det kom til Premier League også. Det var bedre før. Ja. Nei, ja, men du nevnte, da visste du Anne-Kat og Unni. Ja, Anne-Kat, jeg var med på Nytt på Nytt for mange år siden. Og da var Unni i studio. Og Unni hadde bare registrert mediemessig kunstner og... Mm. Eller så hvis jeg hadde hørt om Egler registrert han på noen scene eller noen sånn navn, men... Fordi du var jo den første jeg og Egil møtte. Jeg og Egil kjørte jo bil sammen, og så sto du og Anne-Kat, det her ble jo ikke med i klippen da, men dere sto og stuka med de geitene når vi kom. Ja. Og da tenker jeg, jeg visste jo veldig godt hvem dere var, men du måtte sikkert se mange ganger for å i det kjenne igjen Egil og meg. Ja, ja, tviler jeg sterkt på at du har sett. Jeg kjente ikke igjen Egil der og da. Det var mer når jeg tenkte meg om at jeg kjente han. Men meg hadde du vel noe null kunnskap til? Null kunnskap. Driver i et hjørne med noe fotballblogg og fotball. Hvem er han oldest der? Jeg er knapt nå på jobben på Olympiatoppen, så har jeg folk rundt meg med Liverpool og Man U og...
Og det går liksom med mandagen og jasså, så jeg er på en måte orientert, men det fester seg ikke. Nei, men det er jo en nisje fotball. Jeg føler liksom at alle har den litt latent, men du, altså følte du med på fotball liksom på 80-tallet og sånt, eller? Ja, jeg følte jo med såpass at i og med at da var det tippekupongen og tippekamp, og ja. Kameraten min, han var Leeds-fan. Og jeg må jo liksom, ja, bror min var West Ham, og så... Og så snubba du i Aston Villa? Liksom. Ja, Aston Villa, det var jo fordi at, jeg mener å huske i hvert fall at det var fordi jeg så min første kamp sammen med kameraten min var Leeds Aston Villa. Åja! Ja, men da holder jeg med Aston Villa da, sier jeg. Ok, så det var bare sånn, ok, greit. Så ble det litt sånn at festet seg der. Du skal ikke være på lag med kameraten? Så jeg har litt sans for Queen's Park også. Åja, ok. Rangers. Men det er mer... Var de gode på 80-tallet? Var det da de hadde... Ja, det var i hvert fall... Jeg husker det blå-hvit og stripete, var det ikke det? Jo. Nå går det litt dårlig med det da. Men de hadde jo en norsk kaptein før. Stefan Johansen, som var kaptein på landslaget for et par år siden også. Men jeg tror kontrakten hans gikk ut nå. Ja, og jeg vet jo ikke hvorfor det var det. Så det er veldig sånn tilfeldig og veldig... Men det, sånn er det jo, altså man begynner med hvor... Hvilket er din favoritt? Det er Arsenal. Hvorfor ble det det? Eller hva var liksom... Jeg så VM i 2006, og så ble jeg forelsket en fotballspiller, Thierry Henry. En spiller, ja. Og så ble det bare det laget. Han dro jo sesongen etter at jeg ble fan av det laget der, så da ble jeg bare støkk med Arsenal. Så, men pappa er jo Derby County, så det er sånn, man snubler jo bare inn i det. Ja, for jeg var tilfeldig norsk fotball, så Svein Kvia, viking, og han, jeg synes han var en veldig ordentlig person, eller, altså ikke noe spillemessig, men jeg så det på norsk fotball også, da. Så ble det Svein Kvia, og da var det viking, og viking er mitt lag da. Ja, så det er aldri noe som Vålerenga-greier nå, siden du er nedsodden gutt? Nei. Nei, for hvis du skal være Vålerenga-fan, så må du liksom mene det. Du kan ikke bare holde med Vålerenga. Liksom. Nei, ok, så det er greier å være litt plastic når du er viking-fan. Hvis du sier at du gjør det, så blir du liksom engasjert, for det er jo en ganske... Det krever jo litt, forventes kanskje litt, å være Vålerenga-fan. Ja. Nei, jeg bare følger litt med. Nei, men fader, du er jo... Men du fikk med deg hva som skjedde med Vålerenga i år? Nei. Nedrykk? Ja, i år. Ja, i år, ja. Ja, jo, det fikk jeg, men jeg synes du sa i går. Nei. Ja, men i går vant de for så vidt. Var det noe med, jeg bare synes jeg husker, var det noe Stabæk-Vålerenga, eller var det... Ja, Stabæk røyk også ned. Ja, det var det, ja. Ja, men da har jeg jo... Så du holder jo med et lag som fortsatt er i Elitserien. Så ja. Sånn sett har du vunnet. Ja, Viking har jo... Jeg mener at i hvert fall de tidligvis gjorde bra i... Ja, bra i forrige sesong. De gjorde det. De var i gulljakten ganske lenge, ja, før det dabba litt. Ja. Men så endte det opp med de gutta her. Og du sa jo før du kom hit at du har ikke følt med så mye, men du dro jo frem blant annet Leon Bailey og Ollie Watkins fra lomma di. Så litt har du. Jo, ja, litt har jeg. For det har jeg jo måttet pushe meg selv litt. Da. Så satt jeg, vi er hver fredag, så er vi en sånn nabogjeng. Ja. I blokk. Jeg bor i en blokk, og så er det 15 eneboliger i samme gate på den andre siden. Yep. Så er vi liksom, flere av oss, vi liker å ha litt vare på gata. Litt felles og snømåking og asfaltering og det hele tatt. Og så sitter vi der på fredag da, mellom 5 og 7. Så rølper litt, eller sånn. Og Roger Soli Johansen, han bor i blokka, og han kan fotball. Det er deilig. Man må alltid ha en fotballkarriere. Nå må jeg bare gi meg litt, da. Åh, så han har preppet deg for det her, ja. Ja, han har rett og slett, vi snakket litt om og da var det liksom driblefantomet og storskåreren. Ja, riktig. I hvert fall... Sånn jeg oppfattet det, storskårer, han er i hvert fall en angrepsspiller som skårer mål. Ja, det er han til venstre der. Så der, ja. Ollie Watkins, fryktelig god fotballspiller, og der er vi i gang. Jamaica, ja, Leon Bailey. Bailey. Så er det Captain John McGinn. Og sånn begynner, ikke sant? For hvis du begynner å følge med sånn, ja, så plutselig så har du interesse. Ja. For det er jo... Og så nevnte du også tippebonger. Det er også en god idé for å sparke litt interesse. Ja, det var jo sånn det startet med tippekampen 4:00 før i tida. Og vi satt der og kameraten min med Leeds og jeg med Aston Villa.
Ja, for det, og så blir det jo liksom, ja, hvordan går det med disse? Så det jo med, men jeg ble jo aldri med der. Men hvis du skulle se kamper og sånt da, var det noe du gjorde ofte på den tiden? Ja, vi måtte jo det. Ja. Det var jo nede i kjelleren hos en eller annen, med et par øl og, ja. Og tippekamp. Pling! Men helt nydelig pling. Da! Ja, ja. Nei, vi så jeg vokste opp med dette livet da. Ja. Ja. Og det, så jeg blir jo når jeg først ser og velger det, men det nesten sånn som, jeg tør jo ikke å begynne å spille golf, for da blir det jo liksom hekta. Ja, jeg har et par kompiser som har begynt med golf nå, ja, og de snakker godt. Jeg har prøvd å golfe, og jeg får det til med en arm. Det finnes jo en arm av golfspillet. Ja, det er som konkurrerer på samme premisser som de med begge hender, liksom. Ja, men de blir jo ikke verdensmestere. Nei. Men du kan bli jævla god med en arm, for du, altså det er uansett en teknikk. Mhm. Så du, men du, klart, du har jo helt sikkert svakheter i forhold til kanskje det lengste banen og kanskje noe teknikk. Det vet jeg ikke nok om. Nei, for jeg prøvde å søke på Paralympics i forhold til fotball. Og der var det lite tilbud, ass. Det var, ja, det er ikke noe for det. Liksom, det er CP, celebrat. Ja, og så var det også blindefotball. Så blindefotball var 5-5, og så var celebrat parese 7-7. Ja. Og da er det litt sånn, altså, det åpner jo ikke opp for alle mulige handicap å delta nei, i det. Nei, det er jo, nei, nettopp, og det er jo fordi at det er jo begrenset hvor mange i verden som, skal du være på paralympisk nivå, så må det være mange nok nasjoner og mange nok land som driver med den idretten. Mm. Og fotball generelt er jo ikke, det er ikke så morsomt, altså hvis det er veldig hemma, så kan du forstå at vi presterer stort liksom, på en 100 meter isolert sett, men å sette en ball og løpe etter, altså du må ha et visst, det må jo være litt morsomt også da, ja. Altså at du rakk ikke ballen, og så forsvinner den på sidelinje, og så blir det bare masse pauser og mye, eller så må du stramme inn format og kortere. Ja, det spiller vel på mindre bane. Ja, med 7-7 så er det jo en 7-bane, og så regner jeg med at det er 5-bane på. For det er jo det. Er det ikke det som er formaten nå? Du spiller først 5-fotball, og så går du over til 7-fotball, og så 11-fotball. Og da blir jo banen åpenbart større der. Og blindefotball er jo litt artig. Altså, det er jo fryktelig artig. Ja, jeg så sjokkerende nok at Brasil dominerte der. Ball med lyd, og så driver du der og løper på hverandre med. Ja, det har vært veldig interessant å se det greiene der det, altså, Brasil dominerte faktisk, jo så og faktisk liksom senteret til meg, hvor er med? Du ser jo ikke medspilleren som har en eller annen kode eller noen meldinger, noen klikk eller ja, altså, sånn at du vet hvor du har hverandre. Man må bruke alle de andre sansene som man har disponibelt da. Men det er jo først når du er blind at du leter på mulighetene. De som ser skjønner jo egentlig ikke, kan det være noe da? Eller, men sånn, de som er midt oppe i det og elsker fotball, de finner jo ut hvordan det kan bli ordentlig for dem selv. Da. Jeg har sett mange sånne hyggelige videoer av enten nedsatt syn, eller om de er blinde, liksom. At de er med på stadion, og så er det en som sitter og kommenterer for de hele kampen på stadion, liksom. Sånn at du får oppleve i hvert fall at stadion runger når det blir scoring og sånt. Det er jo det som er det feteste. Men det er sånn jeg har vært noe på noen landskamper da. Ja, det er det. For jeg lurte på om du hadde drakt. Ja, du spurte meg, du var Nigeria, og du spurte om jeg hadde drakt, og så kan du tenke deg svaret. Nei, jeg hadde ikke drakt, jeg fant ikke fart av noen. Han, naboen min, han Roger, jeg spurte ikke, men jeg aldri, det kunne jeg gjort. Men jeg kan ikke ha bare hvilken som helst drakt. Nei, det skal være nesten vilje. Eller... Men du, har du forhold til Nigeria? Ingenting. Nei, jeg bare kjøper drakter som jeg synes er fete. Men denne her hadde jeg jo faktisk med på farmen. Jeg brukte den i hvert fall to kvelder som nattkjole, holdt jeg på å si. Ja, ja. Så jeg gikk ikke med på dagtid. Men jeg hadde den faktisk med. Det var den eneste fotballdrakten jeg hadde med. Men folk pleier å bli litt sånn fyrt opp over at man ikke går i tidsrelevante klær. Så jeg var litt sånn, tørte ikke. Du så ikke ut som Christian i hvert fall. Nei, det er akkurat det. Christian hadde jo med hele garderoben sin. Så... Ja, rosa hettegrenser. Ja, reagerte du på rosa hettegrenser? Ja, jeg synes det var... Jeg tenker at du har hettegrenser, liksom, men ja. Å komme liksom med den 2024-outfitten. Jeg hørte... Det var skikkelig til stede. Ja, de skoene som han kom inn med. Ja. Det var vel noe Louis Vuitton eller noe. Ja. Det hørte jeg jo. Han ville egentlig ikke gå med de inn selv. Men så sa produksjonen at de burde ha på det. Ja. For å gjenspeile et image da. Ja. Så, nei, det var sirkus det der. Og sånn er det du kjenner rundt farmen-trøkken nå. Koser du deg i støyen? Ja, jeg koser meg jo mer og mer. For jeg synes liksom i første fasen var jo veldig... Dramatisk. Mye dramatikk
rundt, og det skjedde jo mye, ikke sant? Mm. Og så, ja, Anne-Kat og Daniel som velger å trekke seg, og Christian som for så vidt også skapte en del, og som ble, liksom gikk ut, mm. så er det... Det har tydelig blitt så, mye mer harmonisk, og, og jeg synes... Vi kjenner oss litt mer igjen ja. Av det som egentlig vi opp, som jeg i hvert fall opplevde som farmer, at det var... 100%. Det var småting, men det var hyggelig og ålreit, og jeg var uansett i bobla mi. Mm. Ja, jevnt over så var det hyggelig. Ja, så det er litt ålreit å se litt mer action, for jeg reagerte litt sånn på første uka, så så vi i 32 sekunder at vi holdt på med en brygge. Ja. Og den brygga bala vi med. Ja. Altså bare hvordan vi ute i vannet med froskelår. Ja, stemmer det. For det var jo sånn igler som drev og beit på og sånt. Igler og ja. Disse... Hestigler, tror jeg. Hestigler. Nei, ja, men hva heter de? Rumpetroll? Ja, rumpetroll. Ja. Det var tusenvis av rumpetroll, og vi vasset ut i den myra. Ja, ja. For å fundamentere bryggefundamentene. Vi banket og slo. Ja, fordi du måtte slå ned i hvert fall tre påler, et ytterpunkt, en i midten, og så en i midten. Og så, ja, og så var det jo i midten på, noe, på ja. Midtaksen. Så det, og da disse svære to... Nei, 4-6, eller... Ja, det var de for, ja 2-4, og... Ja, ja. De svære som lå på tvers, og som vi la bordet opp på. Det var jo tungt, og vi bala, og der er liksom... Ja, ja, her holder... Da var det ferdig. Og så var brygget ferdig. Fordi... Man, og så er vi over på kjøkkenet, hvor det skjer ja, dramatisk, ikke sant? Så det ble liksom, faen, det ble så snytt av... Hvordan vi hadde holdt på å drevet går. Da var det veldig gøy om man kunne se råmaterialet av det. Ja. At man liksom kunne se, åh, shit, vi har gjort det her, ja. Ja, vi har gjort veldig mye mer enn det som kommer til uttrykk på TV. Fordi jeg kjenner jo på det, jeg også, at liksom, ja. Når man ser at den brygget bare er så ferdig, så er det litt sånn der, jeg opplever jo det som, oi, ja, men det var jo kjempelett. Men så husker jeg jo, jeg var jo der, og det var jo ikke kjempelett. Det tok Nei. Jo tid, liksom. Det var litt artig med deg oppe i den balja, da, som... Veldig gøy. Litt gærent. Med steinene som traff nesten midtpartiet ditt. Ja, blant annet. Det var mange, mange artige posisjoner oppi der. Så kunne du ikke bare kaste dem oppi, for hadde du kastet flere oppi, så hadde bare alt vippet ned. Du måtte få dem i Ja, men du måtte jevnes over hele linja, ja. Ja, der er laget ditt frempå. Det er liksom fotball, ikke sant? Mm-hmm. Du kan jo sitte her og slappe av og bare la det gå, for det skjer jo ingenting. Nei. Før, ja, nå var det 10.50, så skjedde det... Det her er jo nøyaktig grunn til at jeg har det greiene, fordi jeg vil bli kjent med mennesker, ja. Og ha besøk, og se på fotball. Men jeg kan liksom bare se på fotball. Åh, ja, ja. Ja. Ja, det var reprise, du så det. Å nei, det så jeg ikke. Det er gøy! Jo, jeg så det på kampen, for det var kommet en film. Nei, men det var jo en annen kameravinkel, da tenkte jeg at jeg så, men du legger merke til sånt. Ja, men det kommer du da fort inn i med en gang. Oi, det er goal! Ja, står den da? Nei, var de det offside? Det ser ut som at den der står. Nei, det virker... De feirer? Ok, den skal til VAR. Har du hørt om konseptet VAR? Ja, ja, det har jeg fått med meg da. Ja. Du kan ikke ha... Ja, jeg har fått med meg. Det er forferdelige greier. Ja. Mm. Jeg synes det egentlig... For da blir... En ting er liksom VAR. Mm. Da skal du i hvert fall ha VAR på alle disse feika gule kortene også da. Ja, godt for det. For altså, hvis du først skal ta fotballen på alvor, la den der bli en dommeravgjørelse. For dommeren la jo... Ja, hvor... Jeg spørs om den er i offside på godeste Douglas Luiz. Nei. Og jeg tror det blir hands. Åja, at det var hands. Ja, jeg tror han hadde en aktiv arm der. På, der tror jeg det blir hands. På 6. Åja, på han der, at han fikk en via armen. Nei, fordi i 1980-81 så dro de jo i land sin eneste Premier League, eller sin nyligste Premier League-titel. Ja. Følte du med bra da? Da var det vel 22 eller noe? Ja, det var omtrent da jeg begynte å følge med det. Ja. Det er vel en kombinasjon av at jeg spilte mot kameraten min sitt lag, Leeds, og eller at jeg valgte jo ikke nederst på tabellen, Nei. Sånn, hvis jeg først skulle bare følge med noen. Nei, da blir det tungt. Det er mye gøy. Og... Så det var sikkert en eller annen grunn av en nåleit spiller også, men det husker jeg ikke i dag. Nei, for du, der har jeg også lest litt. Altså, jeg skal dra opp den faktaen jeg har på Aston Villa. Jeg vet i hvert fall at de vant ligaen, men nå om dagen så vinner jo lag med for eksempel 100 poeng. Jeg tror Aston Villa hadde 60. Mm. De, på 40 kamper, så hadde de 60 poeng. Og det høres veldig lite imponerende ut. Men ligaformatet var annerledes. Ja. For seier så var det jo 2 poeng.
Du har opplevd Premier League med 2 poeng, du. Ja, jeg har det. Det var siste veldig sesongen. Veldig lenge, faktisk. Ja, det var siste sesongen Premier League hadde 2 poeng. Var det det? Har det vært 3 poeng etter det? 3 poeng siden 1981. Nei. Jeg har en sånn følelse at det har vært, men jeg, ja. jeg har jo levd, ja, i 1981 så var jeg jo tross alt 22. Ja. Så da har jeg hatt alle ungdomsåra med 2 poeng, og du har det jeg husker mest. Og det visste jeg ikke at det var en greie engang. Sånn, hvordan funket det? Da må det ha blitt kjempelite poeng. Da er det 0 poeng for tap, 1 poeng for uavgjort, og 2 poeng for seier da, på den tiden. Ja. Det synes jeg er helt sykt. For det skal da jo... ble det jamnere på en måte. Ja, det ble det. Men er du 3 nå på seier, så betyr jo seier mye mer. Så den driver jo seier. Ja. Unngå uavgjort kamper. For det topp 4 den sesongen der, 1980-81 sesongen, det Aston Villa på 60 poeng som vinner. Ipswich på andre plass med 56. Og så har du 3. plass, Arsenal. De fikk 53 poeng med West Brom rett bak på 52. West Brom. Så, og da spilte de jo 4 kamper mer enn det de gjør nå. Så de har jo nedskalert på laget som er, ja, som er med i liga nå. Så, ja, fordi de har skilt... ja, for den gangen så var det vel... Jeg tror bare det var flere lag som spilte i Premier League enn det der nå. Nå er det jo... Hete Premier League da? Nei, da var det vel English First Division, tror jeg det. Ja, for det at jeg tror det ble vel et skille på den øverste divisjonen, altså at man tok på det øverste at man lagde en egen Premier League, og så ble det... noe av kombinasjon av første og andre divisjon. Og det var det også, ja? Jeg tror det var liksom litt sånn opprykk, eller litt sånn på formatdelingen og antall lag, og... Ja, fordi... Eller for høyene... Åh, oh, den her er farlig! Åh, oh, det er god redning, det! Det er god redning. Det er jo... fordi sesongen etterpå, så vinner jo også Aston Villa sitt første og eneste Champions League-titel. Ja. I 82. Ja. Det husker jeg. Og husker du finalen? Nei. Fordi de spilte mot Bayern München og vant 1-0. Men de andre lagene, og det må jeg også bla opp, for det er jo altså en helt annen epoke. Vi har jo blant annet, hvis man ser hele veien deres gjennom, da, så slår de først sammenlagt islandske Valur 7-0, og så slår de Berliner FC Dynamo fra Øst-Tyskland 2-2 på bortemålsregelen. Og så kvartfinalen, den går ganske knirkefritt mot Dynamo Kiev, som da for så vidt var under Sovjet og ikke Ukraina. Og så er det Anderlecht som blir slått 1-0 sammenlagt i semien. Så det er jo et helt annet game. Nå har du liksom alle de andre toppdogsa. Ja. Men var det sånn at kun det laget som vant i sin divisjon ble kvalifisert til Champions League da? Det var sånn jeg så det egentlig. Mener jeg å oppleve, for da var ikke, da var det ikke så... Det var ikke gruppespill? For, nei, jeg tror det var ikke gruppespill, vet du. Det var mer bare en... Det var jo ikke så omfattende hele... Det har utviklet seg, både... Det har det. For å få liksom antall kamper, det er så mange om veien i dag. Altså, ja, og nå blir jo altså hele Champions League-konseptet utviklet igjen. Nå skal det være liksom ligaspill, i stedet for grupper. Ja. Ja. Så sånn er det jo nok en endring. Og altså fotballsupporter er veldig glad å si sånn der, det skal ikke endres. Men du har jo opplevd så latterlig mye endringer, du. Ja. Definitivt. Oi, er det din ledning da? Ja, det er litt ledninger. Det er litt ledninger her. Det er det. Litt å ta hensyn til. Men er det charmerende? Synes du jeg har en charmerende liten leilighet? Ja, altså innenfor terminologien fotballstudio og leilighet, så er det charmerende. Ja, takk. Tror du det blir noen damer av det her, Kato? Noen helt spesielt interesserte damer. Ja, det er gøy. Og jeg vet ikke om du vil bo med, eller om det er det du trenger. Om det er målet? Nei, jeg tror kanskje jeg må tone litt ned på den interessen, eller lande liksom, litt. Det er bedre at du er i ditt S, og du har hatt en som er like, nesten tar over rollen din i sofaen, liksom. Så du tenker ikke at jeg burde oppsøke noen med flere likhetstrekk, eller finne en liten motpol? Litt, i hvert fall på noen områder motpol, ja. For jeg tror hvis du skal holde et langt liv, så må det ikke være head on, liksom. Nei. Det må være litt sånn et sted hvor vi har et litt annet fellesskap. Ja, det er sant. Nei, men jeg kjenner jo på det. Jeg flyttet inn her som 20-åring. Nå blir jeg snart 26, så jeg kjenner jo på at det er et av mine overordnede mål for de neste årene, og få et annet sted der jeg kan slappe litt og legge frem litt jobb. Du kan ha studio her etter hvert. Ja, det er akkurat det. Flytte. Ja, men det er uten tvil det som er det beste. Ja. Nei, men det er jo... Jeg var jo litt sånn... Jeg tenkte at det er i hvert fall når du går inn inngangen til
til bygget her, så, så kjenner jeg i hvert fall på at du, du på vei til i hvert fall et studio. Ja. Mer enn en leilighet. Mm. Ja, men det er klinkt det. Mer enn arbeidsplass, mer enn en... Men senga var det første her, så jeg ser... Ja. Ja, men jeg vil si at det mer studio enn det hjem per 2024, ja. Det vil jeg si. Det, og den tar jeg innom. Så, så, så får man se... Ikke, du kan ikke be en dame flytte inn her, liksom. Skal vi bo her? Nei, det tror jeg blir vanskelig. Ja. Det, for det, det er jo 38 kvadrat. Jeg kjenner jo at det, det så vidt holder meg. Og litt fellesskap. Hvis du skal opprettholde disse kveldene eller disse formatet, så blir det vanskelig for henne å... Det gjør det, det gjør det. Å bo her også. Og får jo chill i senga imens, og så, så venter jeg på at, at gjest tar turen hjem. Ja, ja. Nei, for ja, du er en, vil du si at du er en ølelsker, holdt jeg på å si? Liksom, jo, men hvis jeg, altså, nei, jeg er nysgjerrig ja. På nye og litt annerledes øl, øl. Ja, stemmer. For jeg synes jeg ble litt sånn lei. Før i tiden så drakk du jo litt øl, men nå er det mer at du drikker. For å kose deg, liksom. Ja, litt mer å kose meg. Ja. Og da er det bedre at det smaker litt ordentlig. Og ja. Da synes jeg den slottølet her, Weissbier, Weissenstephaner, er god. Jeg liker en Guinness, jeg liker en Newcastle. Det er aller beste du får, da. Aller? Det er aller beste du får. Ja, det er avhengig av stemning, men en, når jeg i Østerrike på ski, så en Weissenstephaner, Weissbier. Ok. Men dette her på sommeren det aller beste for slottøl, så du trakker. Helt sykt at jeg treffer så godt. Det en vinner, 3 poeng. Wow, den tar jeg altså. For det topp. Nei, men hvis det hadde vært på 80-tallet, så hadde jeg fort fått 2 poeng. 2 poeng. Ja. Nei, men det rått. Nei, for det, du er jo inne på det, før i tiden med alkohol og sånt. Blei, hvordan var det for din del som idrettsutøver å kombinere det? Ble det mye fyll og fanter i... Nei, altså jeg var jo litt ferdig. Altså når jeg begynte i 1980, så var jeg 19, ja. Det, ble, altså, det var nok litt mer øl og fyll, men mer sesongbasert. Ok, så off-season, så kunne liksom, du herje litt liksom? På min toppidrettskarriere, så er toppidretten den gangen noe annet enn i dag. Ja. Før min tid med disse langrennsløpere som faktisk dro av Vestgauen fra Hedmarken for å gå på ski i Nordmarka. Ja, det rått. Og så dro de hjem igjen etter rennet. Ja. Det er spinnvilt. Jeg skjønner at, men det er jo liksom formatet av Anders. Men jeg var glad i, jeg var en medstrøms utøver. Altså jeg var bevisst på at jeg ville drive meg best mulig i idrett, men jeg var veldig med på alt mulig gærent, eller gøy. Ja, ok, greit. Så kombinerte det fint da. Men så greide jeg liksom å skjerpe meg litt, men det var jo en pose, altså sånn, men utenpå sesong så var det liksom fest på Fagerstrand, bærepose med en øl og, eller med... Men så nydelig! Hvis jeg skulle vært idrettsutøver, så hadde det stått i klausulen min at jeg måtte kunne kose meg litt. Ja. Altså, sånn som de holder på nå, at de blir drillet og drillet og drillet, og får lov til å unne seg liksom et par fester i, sommer, i sommerferien, liksom. Det er jo ikke et liv for alle. Det er jo ikke. Nei, det er jo ikke det, men du, det er jo et valg man tar, da. Ja. Altså, men det er klart, da kan du forsake noen fester hvis du ikke minst har det utrolig gøy og tjener utrolig, ja. Nesten litt sånn sykelig mye penger. Ja, de kan jo legge opp etter et par sesonger, de der. Litt sånn uting med fotball, altså den der... Ja, den der, at det er så milliardindustri. Mm. Og så sitter vi her litt sånn i sofaen, vi sitter liksom og heier på noe som er bare helt sykt. Ja, og en... Altså, liksom, ja, det er og klubber, hakker, altså, det er bare, det er dratt så opp. Men det er markedskrefter, og det er jo fordi at vanlige folk, vi sitter jo og følger med. Og, så er det noe med liksom, mange som sier at liksom, passion is gone og sånt, og det er nok mye i det, altså når de får de kontraktene der, så... Skal det ikke mye til for å si, ja, jeg hadde nå krypet i korset om jeg hadde fått en tiddobling i lønn for en annen klubb, selv om det var i favorittklubben min. Ja. Det er jo noe med det også. Ja, det er det. Men for din del, vi var inne på det i forhold til karriere. 1980, da startet jeg, og du startet på hjemmebane i Norge. På hjemmebane i 1980 på Geilo. Og da var jo jeg holdt på i kanskje 3 år før det med... Jeg var jo god på ski liksom før det. Men du hadde begynt hardt 3 år før? Ja. Og da dro du inn 2 gull? Det var alpint og langrenn, så jeg. Ja. Så 2 gull da, på Geilo? 3? Sommer, 3-2? Slalom, storslalom og langrenn. Fy faen, maskin. Og så, ja, det var maskin, ikke sant? Men så kom du til 84. Ja. Da var det ingen.
For da hadde jeg virkelig satt i system. Mm. Og jeg trente med italienske juniorlandslaget oppe på Bre borte i Snalstall i Valsenales. Åja, oh, fordi tilbudet ikke var bra nok i Norge? Liksom. Jo, men altså men det fordi at treneren i Hemsedal trente med Hemsedal og trente med Reddy. Og, okay. Og jeg var så, da var jeg så god, for da hadde jeg liksom virkelig akselerert alt. Og da var jeg sånn at jeg nesten hadde tatt seieren på forhånd. Oh, ja, okay. Jeg hadde mistet litt huet liksom. Ja. Og var bare kruse inn, men jeg hekta slalom, kjørte ut i Stortralom. Nei, ja, Stortralom. Og i utforn for sikkerhets skyld så gjorde jeg det jævla bra og kjørte, vant treninga, men endte i tribuna fordi at målområdet var dårlig preppet, så jeg havna under tribuna og måtte gå med krykker dagen etter. Å herregud! Da konkurransen gikk, så det var skikkelig rentur. Ja, for jeg lurte på det, har du liksom fått noen skikkelig skader av det jeg opp igjennom? Ikke skikkelig skader. Nei, men der var det bare... Bankebordet, men det var bare en, rett og slett en skikkelig forstuing, og jeg gikk med sånn, ja, okay. Jeg kunne ikke gå opp på foten. Men faen, altså jeg sier jo at du er maskin, men du er også clean gæren da. Utfor synes jeg ser som noe av det skummeleste. Utfor uten armer liksom, bare kom. Ja, du er clean gæren. Og det er, ja, noe, det er noe med de bakkene også. Men det er jo kontroll, ja, for jeg kjører ikke kitspillkvalitet. Det er ikke så farlig, ja. Ja. Men vi kjørte 120 i, ja, sånn I Robert Henge i Lillehammer eksempelvis da, for å samle det grøss gjennom kroppen min det, for ja, det er jo så bratt og det er så glatt spenningen og du har trent på det like farten og du, men du må gjøre virkelig mye gode, riktige ting. Er du litt sånn adrenalin junkie? Ja, jo, det er litt deilig, men ikke, ja, men det er også adrenalin junkie å forfølge drømmen om Sydpolen, som er en lang, seig greie. Mm. Så det er ikke den der adrenalin, men det er en annen adrenalin å kikke halvannet minutt i alpint. Ja. Så jeg liker at stemmer, adrenalinkoket er der, men det er kanskje mer også en litt mer langsiktig. Ikke nødvendig, bare sånn kick. Det her har jeg glemt til å snakke med. For vi rakk liksom ikke gå så i dybden på liksom, hva folk har gjort inne på farmen. Men jeg vet ikke om alle... Jørg prøvde jo flere ganger. Ja, du gjorde det. Men du prøvde under frokosten. Ja. Og det er liksom... Ja. Det er så deilig at du er den eneste som setter med foten der også. Bjørg, vi har akkurat stått opp. Kan vi være sånn og spise det? Ja. Men du har vært oppe... På Mount fucking Everest. Jeg har vært nesten på toppen av Mount Everest. Jeg snudde 200 meter under toppen. Skal vi ikke bare si at du har vært på toppen da? Nei, vi kan ikke si at jeg har vært på toppen, men jeg har gjort toppnatta. Jeg har holdt på å bale med det fjellet i halvannen måned. For å gå til Everest krever veldig mye akklimatisering. Du går opp og ned som en strikkball. Fra camp, altså det er base camp, advanced base camp, det er camp 1, det er camp 2, camp 3 og toppen. Mm. Og det bruker du liksom mange å akklimatisere og vende deg til og bli kjent. Og så er det mange andre, og så blir det for mange mennesker i fjellet samme natt, fordi vi følger værvinduene og vi har gode værmeldinger, alle har det. Så blir det kamp den 16. mai når vi skulle opp, så var det for mange, og vi trodde at nå var vi av gårde... Mye før enn de fleste, men alle hadde tenkt det samme. Så. Da ble det en scary situasjon, fordi værvinduet var litt sånn værmeldinga. Ja, det kan komme dårlig vær. Det er mye jetvind i soloppgang og mye greier. Og jeg hadde lovet datteren å komme tilbake i livet. Ja. Og da var Sherpa at I'm concerned about all these people and the weather condition. Åh, ok. Vi ventet i 2,5 timer klokka 4 om natta på et passivt, eller på stodet var passivt fordi at det var trengsel. Så det var ingen som kom seg helt opp på den turen der? Jo. Ja, det var det, ja. Det, men ikke vår gruppe, for vi kollektivt sa at vi trekker. Jeg sa det at alle eller ingen. Og jeg var jo en av hovedaktørene, altså jeg ville gjerne utfordre Odd Harald som hadde utfordret meg til Everest, nei til Sydpolen. Og si at skal vi ta den sammen, så får vi med oss et lag. Så vi var 5 stykker, som samme da, 5 skjerpar, en på en, som var da med fjellet. Men vi hadde jo da 2 år før klatret Shoyo, 8200 meter. Det er jo, altså Mount Everest på 8859, er det det? 8, ja, 8, 6, det er jo noe sånt, ja.
Jeg snudde jo 200 meter under da, på 8,650, så jeg var høyere enn Kåto, som er verdens nest høyeste fjell. Stemmer. Så jeg har jo vært på så høyt som det går an, bortsett fra toppen. Ja, det er høyere enn meg. Jeg tror ikke jeg har vært på Gallepyggen engang, jeg. Jeg har vært på Gaustatoppen. Nei, for du har ikke vært på Gallefingen. Nei, jeg tror ikke det. Jeg har levd så langt livet, du kan ikke se. Jeg husker ikke, jeg har gjort så mye. Masse inntrykk. Nei, jeg tror høyeste toppen er Gaustatoppen for min del, altså. Vi har hytte der oppe, så jeg tror faktisk det. Å, det her var flaut å innrømme foran deg. Men, ja, hvordan var liksom opplevelsen av det hele? For det, altså, nei, oksygennivå og sånt, det må jo være helt sykt å være så høyt over bakken. Vi er jo på bakken, men så høyt. Ja, over lite luft, vannivå, liksom. Veldig, du merker jo, du går så sakte. Og det er det som er litt av trusselen nå, at du kan ikke forsere, du kan ikke si at nå må vi kjappe oss ned. Nei. For det orker, du klarer, det er dabber. Hvis du begynner å, du får så stor oksygengjeld, eller altså, du får så mye CO2, at du får ikke, så det blir CO2-forgiftning hvis du anstrenger deg for mye. Fy faen, det er så sykt det greiene der. Sakte, og du må følge med på huvudpinna, for den kommer, når du kommer opp i den høyden, så er det så tynn luft at innvollene vil ut. Tenk deg liksom blodårene våre, de er jo skapt for et osmotisk trykk, sånn at det er balanse mellom hvor mye som skal sive ut fra blodårene inn, og mye som skal sive inn. Mm. Den transition mellom, i funksjonen. Og når du presser det systemet, så er akklimatiseringen er jo at, fader, her må vi vende, her må kroppen tilpasse seg. Men uansett, så vil, på det tynne trykket, så vil væsken presses ut, sånn at væsken i ryggmarken presser på, og den har ikke noe vei å gå annet enn at den presses oppover, og så får du sånn klave, sånn vondt i huet rundt her, og da må du være litt på vakt, for den, du kan ikke ta piller for å ta smertestillende, for da dabber du, du må ha det signalet og skjønne at dette er alvor, nå må du ned. Opplevde du det noen gang, liksom sånn, var det noen tidspunkter? Ja, jeg opplevde det, men vi var jo da at vi skulle jo bare opp og forsere litt, og så skulle vi ned og sove lavere, og så skulle vi opp dagen etter lett, enda litt høyere, og sove lavere, og sånn drev vi jo på å pusha til. Det er tålmodighet, det stopper det hele også. Det er jo automatisering som er klue, og gå sakte. Du trenger ikke å være superform, men du må være sta og det er du. Og passe. Ja, bestemt da. Ja. Har du sett... apropos det, Frank Løke, han har jo planer i år om å gå opp uten oksygen. Ja, det er jo det er mye mulig at det kan resultere i fæle resultater. Det kan det. Og jeg synes på en måte i moderne tid at det, i hvert fall med så mye andre mennesker som er der, så stiller du dem i en jævla kjip situasjon. Fordi de må holde tempoet ditt og hele pakka. Nei, men altså, hvis du nå skulle forulykke da, så har de en, med oksygen så har du muligheten på en måte til å klare deg litt bedre, men uten oksygen så blir det jo, det går fort til at du blir bare, at du bare besvimer og dabber. Og det, jeg gikk jo forbi et lik på vei ned. Fy faen! Ja, et nytt, altså det lå i Camp 3, en koreaner, en asiater som lå der. En sherpa, eller? Nei, klatrer. Fy faen. Og da var han jo død, altså da får du ikke gjort noe. På veien opp så var det en som satt, og hvor er teamet ditt, og hvorfor sitter du? Nei, I just relax. Hvor er skjerpen, og hvor er I'm not quite sure. Og så blir det sånn, men du kan ikke gjøre noe. Ja. For det er mørkt, og det er spennende. Tror du han siste der er død en dag i dag, liksom? Ja, jeg kan ikke skjønne annet, ja. Fy faen. Men du får ikke, vi har ikke overskudd til å gjøre noe. Nei. Vi får ikke liksom, nei, vi kan ikke vi få et par mann til å ta vare på han, eller få han ned. Nei, vi er liksom, det er ikke noe, det er jo, ingen orker å gjøre det seg selv. Ja. Skjerperne har litt mer overskudd, men de skal jo tross alt få kru oss videre oppover da. Det er ikke noe rescue team liksom. Nei. Og et helikopter kan ikke fly, i hvert fall ikke lande over 6000 meter, for da får det aldri tatt av igjen. Nei. For de trenger et visst trykk i vingene. Så de to personene her, de møtte du på 5000 pluss høydemeter da? 8003 var den ene, og den andre var på 8000. Altså det er fra 8000 og opp, det er der det liksom smeller. Ja, det er liksom over 8. Og særlig over 8-3 da. Som er liksom,
Men da har du vært over 8003, så for meg, du har besteget Mount Everest, Katastal Pedersen. Ja, men jeg har på en måte gjort Everest for min del. Ja. Jeg kan ikke stå der og skryte av toppen, men jeg føler jeg kjempet med fjellet ja. Og vunnet på en måte. Det nærmeste jeg har vunnet. Ja, det vil jeg også si. Men du får etter selv, og det er det som er jævlig imponerende. Måten du bare kaster deg ut i ting. Du var jo inne på Sydpolen nå, for det Sydpolen var før Mount Everest. Ja, det var 94, ja. Og Everest var i 2007. Og alt det her kom ned på unarmed-ekspedisjonene, som var også på de andre toppene. Ja, vi kalte det unarmed, da. Det var Lars Ebbesen som var tredjemann, men en av oss tre, som, og det er Harald Hauge og Lars Ebbesen og jeg. Mm. Og Lars Ebbesen er en reklamemann. Mm. Og han liksom lagde logo, og så var liksom det å finne det uten armer, unarmed. Og til forveksling til Nordpolen så må det jo være armed, for der har du isbjørner. Men på undersiden så er det bare pingviner, og dem trenger du ikke ha guns for å... Var du nærme en pingvin? Det er sånn det jeg liker å spørre om, for pingviner er jævlig søte, altså. Jeg var nærmere Sydpolen enn jeg var pingviner. Nei, jeg traff pingviner i Chile før vi dro. Seriøst? I Chile? Ja. Og ikke på Sydpolen? Ja. Oi, oi, oi. Nei, okay. vi landet jo litt, sånn litt inn på landsiden, og der, vi landet på Burken Island, som er en øy hvor det er 200 meter tykk is som stuper i havet. Oi. Så vi fikk ikke noen opplevelse av noen landområder, hvor pingvinene må jo tross alt komme opp fra vannet. Og, yes. Og det er litt mer ut på den halvøya som stikker ut mot Chile, da. Mm. Litt lenger vest for oss. Så jeg opplevde ikke noen pingvin der, men vi opplevde jo jævla mye artig. Og det, ja, fordi ekspedisjonen tok ikke et år, eller? Nei, selve ekspedisjonen tok 2 måneder. Åh, ok, greit. Vi var 3 måneder cirka i isen, da. Ja. Vi skulle bruke 70 dager på å gå Oslo-Hammerfest, cirka i luften. Ja. Og det brukte vi 5-6 dager på. Vi la på litt for å være sikring. Nydelig klipp. Vi måtte ha med alt mat, og vi måtte jo ha med alt. Ja, for du nevnte det. Det er ikke noe lager eller noe support. Nei, den ene videoen du har lagt ut på Instagram er veldig gøy. Den der, når du sier, jeg vet ikke om dere er i mål eller ikke, men dere skal ta en knert med et eller annet. Og så bare sier du til slutt sånn der, og dette gjør vi frivillig. Ja. Ja, den er veldig fin. Den er ja, veldig ja, fin. Det var litt, ja, sånn, ja. Den... For da, hvor gammel var du da? Da var du 40 år da? I 94 så var jo jeg 59. Ja, 59. Nei, altså jeg var født i 59, og i 1994, det blir 60, det blir... Det blir veldig 40 år da? Det blir jo helt... Ja, men jeg blir svimmel selv, jeg hadde bare P-matifikato. 34-ish. Og 94 var siste året for deg som idrettsutøver også, la opp etter Lillehammer. Jeg la opp i mars, jeg deltok på Lillehammer på hjemmebane i Paralympics. Ja, ja. Gikk ut med smell der også, 3 medaljer? Nei, ja, 2 gull og 1 sølv. Stemmer. Ikke en sølv da, den husker jeg. Er ikke den fin da, å starte på norsk grunn og avslutte karriere på norsk grunn? Jo. Den er fin. Det var jo litt av hensikten at jeg gjorde comeback. Jeg ga meg i 88. Ja. Og så ba Norge, eller forbundet da, hva skal til for at du gjør comeback? 500 millioner kroner. Nei, det var jo litt mer sånn, litt bedre, og arbeidsgiver ga meg 50, jeg jobbet i en sideforsikring, fikk 50% til å trene med lønn. Ja, fordi det er det som er helt sykt, sånn, de gutta her, de trenger jo ikke jobbe de neste 10 årene, men fordi ja, det som er den meriterte. Ja, en pengepremie. En pengepremie? En pengepremie fra et renn i Vail i 1993. Du tjente ikke penger på karriere utover det? Nei, vi bare tappte penger. Bare brukte. Det er faen så sykt! Føler du deg snytt? Jeg fikk en dollar, jeg tror det var 3000 dollar, så det var ganske mye. Det var jo cirka, det var kursen cirka 5-6 kroner da. Ja. Rundt 15.000 kroner da. I 1993. Å fy faen! Det er liksom det jeg har som pengepremie. Eller så fikk jeg jo sponsor, jeg fikk ski. Så det var sponsor hadde... du tjente på og en jobb ved siden av? Mens du holdt på med idretten? Sponsor var stort sett bare gratis utstyr. Det var det, ja. Og så var det jo forbundet som hadde sponsor til at vi kunne reise uten at det kostet oss når vi konkurrerte. Ja.
Så det var jo mest, det var noe egenandeler, men mest altså var det en eller finansiert reise. Eller trenings, fy faen. Å trene. Men i starten så var det jo også mye sponsorbar lånekassa, for det jeg å si. Ja. For det var jo, jeg var jo på idrettshøyskolen og studerte og trente. Og vet du hva? Når du sier det nå, så så skjønner jeg hvorfor en god del eldre sier at oss unge har det mye bedre nå enn før i tida. Fordi det var jo vanskeligere kår, i hvert fall når det kommer til det økonomiske før. Ja, og ikke minst både vanskelig og at på ingen måte at man hadde noe som het kredit. Mm. Og at man ikke hadde altså det å ta opp gjeld eller det å... Altså vi kom jo fra... Jeg var jo ganske født, liksom ganske... kort foreldre vært gjennom krigen og det var 50 år og det bygde opp Norge og man skulle ikke forbruke vi skulle være edruelig liksom og spise opp maten og det var det vi fikk og vi spiste og det. I dag så er det velge og vrak og du, altså, at det å liksom ta seg en kaffe eller altså det å kjøpe seg en cola var helt luksus og helt utenkelig liksom og i dag så er det er selvfølgelig man går rundt med en latt til 50, 60, 70 kroner. Ja, ja. Altså, ja, jeg tenker jeg tenkte å putte alle de penger der hver dag på en konto, så hadde du blitt steinrik. Ja. Når du satte med en pensjonskonto, så hadde du... Men det er et jævlig godt poeng, ass. Det er... Ja, det må ungdom tenke på. Vi tenker jo det på alt for sent. Jeg jobber jo forsikring og driver med dette her, så jeg, er jo sikker, jeg har jo tenkt... Ja, og så er det mye sånn... Man skal kjøpe det dyreste og sånt for å liksom være litt kul på sosiale medier. Du skal og... jo nesten ha alt på stell omtrent i det du flytter inn. Ja. Og så er det lån til pipa, og så er det kredit, og så er det... Og jeg skjønner ikke at det tør, men det er... Nei, jeg er slow and steady wins the race, ja. Sånn å kjøpe dyre klær og sånt, det faller meg veldig sjeldent inn. Den jakka jeg kom med her nå, den kjøpte jeg på 90-tallet i Østerrike. Åh, den er fra 90-tallet? Den er frakken. Ja. Den er en skikkelig kvalitets ullfrakk. Ja. Og den sliter aldri ut. Nei. Og det er ingen grunn til å kjøpe en ny sånn en. Altså... Jeg har skjorte fra Moods of Norway til, det er noen år siden. Fra Moods of Norway, ja? Ja, ja. Helvete, represent, den er fin, den. Begynner å bli bra affeksjonsverdi på det, ja, i hvert fall. Ja, ja, men jeg har klippet av venstre arm på den, da, så det er ikke så jævlig mange som kan... Nei, for det er jo... Du kan ikke selge, liksom. Du kommer jo inn på det der med klippet arm og sånt. Sånn, det er jo veldig mange som lurer, hvis man drar det helt tilbake inn til... Når jeg fikk opp øya mine for Cato Zahl Pedersen, så var det via TV-skjermen. Jeg rakk ikke å oppleve idrettskarriere eller følge med på den måten. Nei. Men jeg husker veldig godt liksom sånn, skal vi danse tida og sånt? Da husker jeg satt klistret foran skjermen. Da var jeg vel, ja, du deltok i 2010? 2011, tror jeg. Ja. Jeg var jo da 13-12 år, og var sånn, jeg synes det var kjempefascinerende. Sånn, hvordan får du til alt? Og jeg føler at du nesten får den... om igjen nå hos kidsa. Det er jo ganske mange yngre som følger med på ting jeg gjør også. Mm. Og de er sånn, hvordan er liksom livet ditt i forhold til handicapet da? Er det liksom sånn, har du kjent at det bare blir enklere og enklere, eller, ja? Det er en del som er enklere, fordi at teknologien hjelper deg. Blant annet så sykler jeg i dag, sosialsykkel, fordi at... Sykler du ut i det været her? Nei, jeg sykler. Ikke det været her. Nei. Men jeg, nå sykler jeg fordi... Åh, sånn er nå jeg kjenner helt sett. Du kan tilpasse en sykkel. Altså, før i tida så var det sykler med fot... Altså, det å sitte på en sykkel og skulle bråbremse, så sklir jeg av setet med å holde meg en hånd. Mm. I dag skal du sykle, så er alt på hånda. Gir og brems er på hendene. Jep. Og hvordan gjør jeg det da? Det er en skikkelig utfordring. Altså, utvikler du med teknologi og med elektronisk giring og med... Og tar liksom, går til NTNU, og kan dere hjelpe meg å utvikle en sykkel? Og så har jeg kommet frem til et konsept, som nå også da de har dratt videre og lever av det. Og utstyret gjør at det er lettere å fungere, det er mer hensiktsmessige tilpassninger. Du har biler som nesten nå kjører de jo selv. Mm. Men før i tiden så måtte du liksom be om servostyring, og det var sjelden vare, automatgir var sjelden vare. Mm. Og det å tilpasse med blinklys og dimbryter, og i dag har du automatisk dimming av lysa. Ja, ja. Så det er masse sånn smått at det er enklere å... Har den utviklingen gått forholdsvis fort? Ja, den har jo gått fort etter 19... Altså litt sånn når internettet kom. Ja. For meg er det ikke det lenge siden, men det er jo 30 år siden. Da var det 1994. Ja.
Altså, det kort historie, ikke sant? Det jo bare for i går, i den der våre beste... Altså, det som har skjedd de siste 30 årene, den rasende utvikling, som unge i dag bare tar som en selvfølgelig. Ja, ja, for folk tenker, blir jo født på, med en iPad i handen. Og den der historiefortellingen, den er ikke lenger, liksom. Mm. Men jeg... Så jeg... Jeg synes på en måte jeg får til veldig mye i dag som ikke var aktuelt før i tida. Mm. Carving-ski kommer, stivere ski, det var lettere for å... Det hjelper veldig en uten staver til å kjøre bedre på ski. Mm. De gamle skia før i tida var brukte... Når kom carving-ski? Ja, det var jo rundt begynnelsen av 90-tallet da. Ja. Og eksploderte vel etter 94. Ja, brukte du carving ski i 94? Ja, det var en halvcarving. Ja, ah, ok. Jeg begynte, men det er så mye krefter i de skiene at du må ha liksom, materiale må tåle det. Mm. Og før så var det litt, nå er det så mye moderne materialer. Mhm. Som, og sammensetninger av materialer, og alt er blitt visere. Man har forsket på et høyere, alt er på et høyere nivå. Mm. Og det gjør også at det er lettere for meg å få utstyr og gjøre det tilgjengelig. Da. Mm. Ja. Ja, vet du hva? Så, nei, du er et beundringsverdig menneske, og jeg er veldig glad for det. Ja, men du er det, ja, på ekte, sånn... Uten å kjede, og det, vi snakket jo litt om det før du kom hit, i forhold til hvor synliggjort det blir på farmen, altså, der er jo enkelte ting klippet ut og sånt, for at liksom, det skal vises det som er interessant, men det er jo masse som foregår ellers også, og den ovnen måtte vi ha i gang hele tiden, fordi vi skulle enten koke poteter, eller whatever, liksom. Oppvask, ja. Vask. Det er så mye som skjer liksom, som ikke blir tatt med da. Og du står jo på hele tiden. Og det så ut som at sånn, åpenbart, jeg kjente jo ikke deg fra før, men det så ut som at du koste deg skikkelig. Ja, jeg var liksom på ekspedisjon. Ja. Liksom, Mission var å holde ting gående. At vi måtte jo vanne den der kjøkkenhagen. Det var jævla varmt, ikke sant? Så det var det. Vi måtte jo ha en 70 bøtte vann der daglig, da. Og vi måtte jo hente vann, og vi måtte hente ved, og vi måtte bære. Så var det jo flere av oss som bidro innimellom, men jeg hadde liksom det hovedansvaret, tok det. Vi sto jo opp noen av oss. Ja, ja. Sånn med sola i fire tida. Og det gjorde jeg også. Hver eneste dag sto jeg opp kjempetidlig. Ja, legg vekk på det. Nei, altså, men jeg sto opp innenfor rivelig tid. Ja, jo. Takk. Ja, ja. Nå er jeg spent, altså. Nå går vi inn et av de veldig få segmentene vi har her. God, denne. Ja, ikke sant? Kirin. Jeg går for Kirin den etterpå. Kirin Inchiban. Ja. Bare legge til på handlelista si. 0-0. Ja, ja. Og 0-0, ja. Vi gikk ikke glipp av så veldig mye da. Vi gjorde ikke det. Og jeg er litt usikker på om FA Cupen... Jo, det blir vel kanskje en omkamp hvis det blir uavgjort. Eller så blir det ekstra omganger. Hvis det blir ekstra omganger så er jeg veldig, veldig lykkelig. For jeg har ikke kommet igjennom... Er dette FA Cupen? Det er FA Cupen, ja. Så det er ikke Premier League. Ja, da ser du det. Jeg... Det er ikke, altså nå er det masse kamper, så det er ikke lett å følge med. Nei. Men, Kattusal Pedersen, ja. Det er en ære å ha deg her, og nå skal du opp i fotballeksamen. Fotballeksamen er presentert av Fotmob. Ja, I'm prepared. Yes. Altså, det er et forholdsvis... Har jeg noen hjelpemidler, eller? Du har dessverre ikke noen hjelpemidler. Nei. Det er et forholdsvis enkelt konsept, der du må legge opp en liten strategi selv. Vi har nemlig 15 spørsmål, ja. Men det kommer an på om du kommer deg gjennom alle. Fordi jeg stiller et spørsmål, du svarer på spørsmålet. Hvis du svarer feil, så sier jeg «ø», og da kan du fortsette å gjette. Så jeg sier for eksempel «hva heter Norges landslagstrener?» Uff da. Ja, men det er akkurat hvis du bare kaster ut Egil Drill Olsen da, så sier jeg «ør», og så gjetter du, og så hvis du sier Ståle Solbakken, så sier jeg riktig, og så går jeg videre til neste. Og det har du 60 sekunder på, alle disse spørsmålene. Alle? Mm. Og alle, ja. Så du må egentlig disponere tiden. Hvis du føler at et spørsmål er håpløst, så hopper du videre. Og da sier du bare «pass». Så
Jeg vet ikke. Ser du på det som en overkommelig ting? Jeg har tilpasset ja, litt. Altså. Jeg skal forklare 60 sekunder, men nei, ja. Vi har jo liksom øverst 12 riktig, og nederst 1 riktig. Målet må vel være... Henrik Bladseth. Ja. Skal jeg prøve å slå opp Henrik Bladseth? Prøve å komme over han i hvert fall. Det skal vel være mulig. Ja, det litt avhengig av hvilken nivå eksamen ligger på. Jeg anbefaler deg å si pass dersom du ikke har sjans. Ja. Er Cato Zahl Pedersen klar? Ja. Da starter vi om 3, 2, 1. Hvilken klubb knyttes til kallenavnet Galacticos? Hva er navnet på Rosenborgs suverent lengstsittende hovedtrener? Ja, det er Eggen. Riktig. Et norsk lag deltok i turneringen når Aston Villa vant Champions League. Hvilket? Ja, Rosenborg, da. Pass. Nei, pass. Norge slo Brasil i VM 1998. I hvilket land ble mesterskapet arrangert? Det var Europa. Det var Tyskland på etter, ja. Nei, Spania, da. Nei, et pass. Ok. Hvilken plass havnet Viking på i 2023-sesongen av Eliteserien? Ja, det var vel rundt... 5. Du var inne på det. 4. Riktig. Hvilken nasjon har vunnet VM flest ganger? EM? VM. Argentina. Pass. For hvilken klubb har Lionel Messi spilt flest kamper? Nei, fy faen. Okay. Hva heter Nordmann som er nåværende kaptein for Arsenal? Det er da siste spørsmål. Tid er ute. Da kan du få betenkningstid. Det er en veldig kjent nordmann som er kaptein på Arsenal. Det er en veldig, veldig kjent norsk fotballspiller som er kaptein her nå. Og da, ja, det er det jo. Det er jo. Og det står mellom to. Nå må du passe på at du sier riktig navn. Det er ikke Haaland. Og da er det? Da er det jo han som var i spansk. Ja, du er inne på noe nå. Ja, nå står jeg blitt hjernet. Men du har god tid her. Nå kan du tenke noe. Ja, da vet jeg. Jeg vet jo hvem det er. Vet du hvor i Norge han kommer fra? Han er drammenser. Ja, altså, da forskulterte du, for jeg kjenner, altså, min kamerat er fra Drammen. Åja. Min beste kamerat. Og han er i familie med Ødegaard? Nei, ikke. Ja, ikke sant? Ja. Han har fintet meg! Men fint. Hva er fornavnet, altså? Du får riktig hvis du tar fornavnet. Nei, jeg trenger ikke. Jeg har slått platsett. Kaster du det fornavnet? Hva er fornavnet til Ødegaard? Nei, det er jo helt plaut, altså. Jeg vet jo så jævlig godt. Ja, og det er? Ødegaard... Nei, det står... Det helt... Hvis jeg sier M? Martin Ødegaard. Ja. Ja, det var med hjelp et kvart halvt ja, poeng. Ja, men altså, det var jo ikke så gærent. Var det tre, eller? Du hadde Nils Arne Eggen. Ja. Start var laget som var med Aston Villa i seieren deres. Du tok du Frankrike på Brasil? Nei. Da har du fjerdeplassen på Viking. Den er riktig. Mhm. Brasil vant VM, har vunnet VM flest ganger. Barcelona er klubben Messi har spilt flest kamper for. Det vet jeg, ja. Og så er det Ødegaard. Så du havner på tre, altså. Tre. Du havner på tre. Og det er litt fordi jeg unner deg. Jeg kommer tre pluss, da. Så jeg det er deg, Alex. Alex har jo du vært på farmen med, du. Han var innom han. Alex! Ja! da er dere på samme nivå. Ja, vi er på samme nivå. Det er bra. Jeg har liksom... Fordi, uten armere og uten sånn ordentlig start, så har jeg 11-9 på 100. Ja, og det er jo greit å nevne i det vi starter andre omgangen her. Du har jo da vunnet medaljer av typen gull i alpint og langrenn, men du har jo også herjet i sommeridrett og friidrett. I første året så gjorde jeg det. 100 meter? 500 meter. 400 meter. Ja, 400 meter også. Så 100 meter, 400 meter, 500 meter. 1500. 1500 og 5000. Hva er det du ikke har vunnet gullmedalje i som du har deltatt i? Har du egentlig vunnet gullmedalje i alt du har deltatt i? Ja, så jeg hadde det i 1984 hvor det gikk skjeis da. Ja. Og så var det utforen i 1994 som var sølv. Ellers så har jeg vel vunnet gull da i 100, 400, 1500, 5000, 10 kilometer langrenn, slalom. Nei, slalom har jeg aldri, for det... Men skjønner du hvor sykt det er når du sier det høyt for deg selv?
Jeg skjønner jo, jeg var veldig allsidig, og det er derfor jeg også var så vanskelig på en måte å velge, og trenerne hausa meg til både, jeg fikk liksom ikke slutte i noe. Nei. Og for de ville gjerne ha meg på laget, og så ble jeg litt sånn, og så var det jo det med å minnes at den tiden så konkurranseformat, alt, når Hjaldis gikk på skøyter, og mange vet ikke hvem det er, men det var et annet nivå enn når Koss gikk på skøyter, og når de går på skøyter i dag, så alt bare utvikler seg. Så jeg er jo jævla stolt av, men jeg har fått ut en allsidighet, jeg har lagt ned masse tusenvis av timer i trening, det har vært et herlig liv, og så er jeg stolt, liksom å ha både sånn 11-9 på 100, og 1 time og 11 minutter på halvmaraton. 11-9 er sterkt, altså. Men 1-11 er sterkere. Ja, for så vidt. Men du har ikke noe forhold til 1-11 antageligvis. Nei, på 21 kilometer. Ja, jeg tror jeg har generelt lite forhold til å løpe fort. Ja, men halvmaraton løper ikke, ja, du løper jo fort lenge da, men jeg er mektig stolt over altså 1-11-57, så å si 1-12 da, ja. Å runde opp. Men det er jeg stolt over. Ja, og det skal du være. For det, altså, når jeg ser gjennom... Altså, jeg er jo en fyr som har opplevd litt i forhold til idrettsprestasjoner og sånt, men det er jo veldig sånn dagsaktuelt, da, sånn, i forhold til det Haaland har fått til, og at man har en ganske god generasjon med mange toppidrettsutøvere i veldig mange ulike ting i Norge nå. Vi er jo beste nasjon i verden per capita. Ja, det er jo det. Altså, en av verdens beste fotballspillere, en av verdens beste golfspillere, en av verdens beste tennisspillere, en av verdens beste, eller den beste sjakkspilleren. Ja, friidrett. Ja, med hekkeløping og hele pakka også. Men det er et spørsmål som jeg tenkte på liksom rett før du kom hit, så tenkte jeg sånn, hvis ulykken ikke hadde skjedd, tror du at du hadde vært like engasjert i idrett på den måten da? For du er jo odelsgutt. Jeg er odelsgutt, jeg hadde nok drevet vært mer en sånn snekker-type. Ja, så da tror du Cato Salpedersen bare hadde, ingen hadde særlig hørt om han. Jeg hadde en motorsag og skjære og... En kjent kar i bygda, men ikke noe utover det liksom. Nei, kanskje i kretsen. Men det er fascinerende da. Ja, det er jo disse øyeblikkene for tilfeldighet. Så, og du vet jo ikke egenskapene dine før du har prøvd lenge nok i en... Altså hvis du sier at jeg interesserer meg for... du interesserer å lage... Du blir verdensmester med å lage snurrebasse, kanskje? Ja. Eksempelvis ja. Jævla god tek på, og så kan du ut fra det skape mye med skjæring og med den der formen. Du kan etter hvert den maskinen, og så blir det sånn, dette er jo meg. Så blir det på en måte en reise, bare fordi du prøvde tilfeldigvis. Derfor er det så jævla viktig å være med på prøve ut forskjellige ting. For du vet ikke egentlig, så velger du en skoleretning, men det er ikke så veldig viktig hva du velger, egentlig. Nei. Fordi at det viktigste er hvilke valg tar du etterpå, du får følge litt sånn prøve forskjellig. Derfor så prøvde jeg veldig mye, og jeg er jo leken, og litt sånn interessert i å teste ut, og uredd, som jeg var inne på. Jeg søker en form for risiko, men ikke sånn risikofarlig, men risikoen for å gå på en smell eller mislykkes, den gjør meg ikke så mye. Nei, og så... Jeg går heller prøver å starte til Sydpolen. Ja. Enn å liksom tenke på at, men det kan jo gå gærent. Ja, men jeg synes det er en nydelig tanke, og det er liksom litt det med å da, altså, ja, mye var bedre før i tida, men samtidig, sånn, vi lever i et land der risiko, vi har et land som tar deg imot hvis det går skikkelig gærent, liksom, så... Det har aldri vært en bedre tid på å bare sånn prøve. Nei. Hva er det verste som kan skje? Ja, det lykkes ikke, men da... Nei, det er ikke noe veldig nedtur, med mindre du har smeltet alt for mye på det du skal prøve på, men det er liksom, det er verdt å benytte systemet, og prøve ut. Absolutt. Selv. Ja, og ref det at mange unge ser på, sånn, hvis man ser på Farmen, så har man jo hørt historien din, men... Kan du kjapt dra oss gjennom det, hva som liksom skjedde under ulykken og sånt? For jeg vet at det er mange som lurer. Ja, altså, jeg var jo... Ja, vi er 14-åringer, 14-15-16-åringer, som bygde en hytte i skaven. Det var plank fra et byggefelt i nærheten.
bygde en kjempesolid, fin hytte. Mm. Og så søndag 4. mai så var vi ferdig på kvelden. Jeg skulle rekke sportsrevyen 9:15. Og så var jeg ferdig med mitt, for jeg skulle rydde opp ute og sånt. Og så var denne høyspentmasta rett ved hyttefeltet. Mm. Eller hyttefeltet, hytta vi bygde. Og så skulle jeg se på utsikten inn til Oslo, for det var sånn fint mai, litt fuktig luft. Noe du ville tatt et Instagram-bilde av den dag i dag. Ikke sant? Ja. Jeg ville det, for en oransje lys opp gjennom skaven med skinnet fra Oslo opp i den der litt isig himmelen. Mm. Så klatrer jeg opp i den masta. Jeg vet jo at det livsfarlig, høyspenning livsfarlig, det vet jeg, men det ikke farlig å klatre i masta. Mm. Når blir det farlig? Det blir for sent, for det vet du ikke før det smeller. Mm. Så har jeg vært for høyt. Og det var ikke noe seriøs, jeg skulle, men jeg husker ikke, jeg husker bare at jeg skulle i masta. Mm. Jeg husker ikke at, hva vurderte jeg, hva tenkte jeg. Jeg har strukket meg antageligvis litt i siden da, for å komme ut for nær disse, det var tre ledninger, på hver side og en over. Og 17 000 volt far gjennom kroppen, og det er så mye at du egentlig skal dø, men du får det smelle. I det det treffer kroppen, så lager jo den eksplosiv, altså den bare trenger inn i skulderen, mm. venstre skulder, og ut til høyre underarm, og derfor ble det så mye sår, at det blir så svære krater, at du ikke har sjans å lappe det sammen. Mm. Du får koldbrand, 3. grads forbrenning, og det står om livet. For det klarer ikke topp, da blir det forgiftning, og så dør du. Eller du blir, legene klarer å redde deg ved å skjære og redde og ta bort alt det skaddesåret, og så der lå jeg. Gikk du rett i svima etter? Ja, jeg husker ingenting. Nei. Jeg var bevisst. Altså, jeg var nok sikkert bevisstløs i fallet, eller var jo bevisstløs i fallet. Hvor høyt var det fra? 10 meter, cirka. Eller jeg sto kanskje med beina på 8 meter, da. Men det er også helt sykt det da, altså en ting er voltet, men det er jo også distansen du faller ned. Jeg hadde ikke blåmerke, det er rart. Det er sykt. Ja, jeg var jo bevisst. Og det er Iron Man origin story. Nei, men, men den Iron Man er jo da en potetsekk da, som faller, hadde jeg vært bevisst og skrekkslaget, så hadde jeg stivnet og knekket alt, men jeg falt jo som en potetsekk i lyngen. Ja. Ja, for å prøve å ta seg imot, liksom, og så kan du ikke det, så da faller du bedre, liksom. Når jeg besvimt, så er jeg glad jeg ikke landet på hodet. Jeg har jo landet sannsynligvis da, på beina sklidd unna, da. Fy faen. Og så våkner du og liksom erkjenner situasjonen, og det er jævla kjipt for en som skulle overta gård og var flink med hendene. Og, liksom, jeg hadde jo noen pluss på skolen, var ikke noe flink til å lekser, og jeg hatet skolen. Mm. Jeg hatet ikke skolen, men jeg hatet egentlig lekser og ærlig sak, jeg tror det er mange som kjenner seg igjen i den. Ja. Jeg gjorde det, men jeg hadde ikke lyst. Nei, men jeg gjorde det veldig lite av det, og jeg endte opp med det første året på ungdomsskolen, med dårlige karakterer. Men det skjerpet, bestefar sa til meg, kom på sykebesøk og sa at nå må du begynne å bruke huet, og så kan lillebror ta over bruket. Mm. Og det var bare liksom dere to i søskenflokken? Mm? Det var dere to i søskenflokken? Ja, jeg Tom, som er 2 år yngre enn meg. Han var jo mer moden bonde, for han var mer interessert i natur. Og han har fortsatt den gården den dag i dag? Ja, han var blikkenslager. Han har funksjonert seg som blikkenslager nå, da, for det er ganske... Et liv på skjeve på tak, det tar på ryggen. Ja, den ser jeg også. Så han er jo 63, og han blir 63. Apropos, gratulerer med dagen på etterskudd. 12. Takk. 65 år? Ja. Den er ikke dum, den. Hvor skal vi begynne? Du har jo levd et liv, min gode mann. Jeg er jo en reality-slave. Og du har jo vært med på litt opp igjennom. Ja, det har blitt noen. Altså, hvis man ekskluderer Farmen da, for jeg har inntrykk av at du setter Farmen ganske høyt av reality-opplevelser, har du ikke det? Jo, men jeg må jo si på en måte sånn helt opplevelsesmessig, så er jo 71 grader nord det beste. Ja, altså, det ble jo en treplass på deg også. Ja, jeg var med til semifinalen. Jeg hadde ikke vært for at det var en tilfeldighet at ikke jeg var den som var som egentlig hadde kanskje vunnet semifinalen da. Ja. Fordi at den siste posten, jeg var raskest på å lede inn til siste oppgave, for vi skulle slokke en brann, en oljebrann, og så fikk jeg, og da måtte vi komme oss fra sentrum av, herregud, hva heter det, oppi Lindesnesområdet? Nei, det er nedi. Ja, det er ved Nordkapp, mener jeg. Nei, Honningsvåg. Ja. I Honningsvåg en fredag ettermiddag, så skulle vi...
komme tilbake fra den brandslukkinga. Vi skulle først finne en bil og få haike med ut i brandslukkinga, så var vi på et sånt sikkerhetsanlegg noen kilometer utenfor byen. Så får jeg haik, og så sier jeg, du må kjøre meg dit, og så må du vente, for du skal kjøre meg tilbake til brygget her rett på. Yes. Sorry, jeg kan kjøre deg ut, men, Så men jeg, må den hente barn, der, jeg må hente barn i barnehagen. Dette var klokka nærmere fem da. Så du bomte på sjåfør? Ja. Det var det som... For da måtte han dra, og da sto jeg der uten sjåfør tilbake. Og så sier han som leder av denne senteret at jeg kan kjøre deg tilbake, men da må de andre bli ferdige først. Ja. Og det er jo, og det neste siste oppgaven, det var at vi skulle finne x antall, var det 15 eller 15 personer over 18 år, som skulle være med å synge kongesangen. Åh, ja, ok. Eller Norgesangen. Ja, ikke Ja, vi elsker da, men Norge mitt, hva heter den da? Ja, nå spør det vanskelig. Ja, nå tok jeg opp et... Var det noe med Harald Rex i hvert fall? Nei, ikke... Nei, det var ikke Harald Rex. Nei. Men anyway da, vi skulle finne 15. Og når de som kom først, de tenker, hotellet, der er det noen, det er alltid noen. Kom igjen, bli med her og syng. Og hotellet var tomt, og NAV-kontoret var stengt, og hvor er det du finner folk, kaféen. Det var liksom ribba i Honningsvåg sentrum, ja. Når jeg skulle finne 15. Og så det er med til. Jeg kom for sent inn i den og tappte, men det hadde jo uansett ikke hatt noen kjempeopplevelse i det nettet da. Nei. Så det var egentlig greit å stå på sidelinja med en god tredjeplass og egentlig vite at jeg ledet veldig mye av den semien. Og hvem var det som endte opp med å vinne? Var det... Det var Harald Martin Brattbakk. Ja, fotballspiller. Ja, fotballspiller, ja. Den er ikke dum. Nei, men da, vi kan konkludere med da at Harald Brattbakk vant 71 grader nord. Ja. Men Cato Zahl Pedersen vant Folkets Hjerter. Men, mulig at jeg drar opp et vondt minne her. Og nå har jeg gravd godt, min gode mann. Du skal ikke synge. Sangstjerne. Hva er det for noe syke greier? Altså, jeg søkte det opp, og så jeg en type kjendisidol som varte en sesong i 2007. Da var det blant annet Cato Zahl Pedersen, og jeg så også Chartersvein deltok. Ja. Også, hva faen er det for noe greier? At jeg ble... Altså, ja, men igjen, altså, så er det liksom... Jeg blir litt trigget av når det er usikkert, ja da. Ja, bare gjøre noe som du antar at du ikke kan. Men ja. Så vet jeg, altså, I'm your man, altså. Ja, hvordan gikk det? Nei, det gikk jo ikke. Nei. Så, jeg vet ikke om det finnes noe klipp av det. Jeg prøvde å lete, jeg fant ikke noe. Og jeg håper ikke det. Nei, men plutselig så banker maskoraven på døra, Cato. Det hadde vært kult. Ja. Det som var litt sånn surt var at det samme når jeg hadde sagt ja til Skal vi danse, så ringer de fra Mesteren et mester. Samme sesong. Oi! Det, er jo, det hadde vært er det første, eller det er i hvert fall en av de første Mesteren et mester-sesongene? Ja, det var ganske tidlig. Ja. Ja. Det må ha vært en av de første. Det har ikke jeg noe, husker ikke jeg, men at jeg ble faktisk ringt opp ganske tidlig etter at jeg hadde sagt ja til det. Ja, for det nevnte du jo inn på gården nå, at Mesterens Mester er noe du liksom kunne tenke deg å ha vært med på. Ja. Selv om, altså når det begynner, da må det bli sånn veteranmesternes mester. Ja. Altså liksom... Men det er fint det også. Ja, jeg tror det kanskje, du sa den hintet til NRK, at de kan lage liksom litt, den neste... De som har vært borte en stund, for det er veldig mange av de som er ganske fitt da. Ja, du ser jo på André Helland, tidligere Rosenborg og Lillestrøm-spiller, han la opp i fjor. Og da er jo et favorittstempel ikke langt unna! Det var nærme fra Matty Cash. Men jeg ser den, Mesterens Mester, det hadde vært gøy å delta i, men der er jo ikke, jeg kan jo ikke være med der, det er enkelt og greit. Jeg tror det er kravet inngangsbillett. Eller inngangsbilletten. Må du ha vunnet noe? Må du liksom ha vært noe i idretten. Du må liksom ha vunnet. Du kommer jo ikke bare fordi du var best på klubben liksom. Nei. Men si en fotballspiller da, som aldri har vunnet en ligatitel. Du har jo vært på landslag. Eller du har jo på et nivå som... Du må jo ikke nødvendigvis ha vunnet gull for lag. Men du er jo en toppidrettsprofil da. Ja. Som, og så... Vi er ikke ferdig på TV helt enda. Nei, jeg har jo sånn der... Du vet liksom ikke helt hva som kommer her. Nei, det her i stugo. Nei, jeg kan
Nei, jeg har lyst til å si velkommen til dagens spalte av Sjølironi. Ja. Med oss så skal vi ha kjente mennesker, i dette tilfellet Cato Zahl Pedersen. For å se hvordan de takler ja, hverdagen da, med en god dose sjølironi. For det er vel gjerne slik at folk med et noe avvikende ytre kommer lenger ved å le av det? Ja, det tror jeg er en god egenskap. Ja. Å være, å senke garden litt, og så gjerne at andre får slappe av litt. Ja, fordi hvordan er det for deg liksom, å håndtere det her, det avvikende ved utseendet? Det er liksom sånn... Det er jo det jeg lever av. Altså, det jeg lever for, og ironisere litt, og dette er ikke alle... Altså, det er, ja, normalisere gjennom sånn galgenhumor, da. Og sette det litt på spissen, og kanskje gjøre det litt overdrevent også. Fordi, hva er egentlig avviket ved utseendet ditt? Det er mellomrommet mellom fortennene. Ja, kan vi se på det? Nei, nå er det ikke det. Nei, det er akkurat det! Men det var det da. Jeg var og gravde på det fine internettet. Atle Antonsen og gjengen, Team Antonsen. Team Antonsen. 2004. Ja. Der hadde du et par cameos. Ja, fy faen. Ja. Det var kult. Hvordan snubler du inn der? Jeg har jo slitt, jeg bruker jo tennene mye til ja. Alt mulig, så jeg har sleit ned fortennene. Fordi, et glis nå. Nå er det jo perfekt. Helt perfekt. Ja. Men på den tiden så var det... Det var litt sånn mellomrom og litt sånn slitt og litt sånn bøyde tenner og sånt, og... Så nå har jeg fått nye porselen da. Jeg er veldig glad for at du tok den der. men da var det jo nettopp for uka før jeg var på TV-en med Tim Antonsen, så var Frank Aarebrot, som var professor, og han hadde kunstig bein. Mm. Og han lot seg også spille med. Og da var han... herregud. Står helt... Kristoffer skrev? Kristoffer. Som lagde litt gjøn med han med å dipp på stumpene, så de som drev og sugde av beinrestene. Ja. Og jøgla med det, og så var det liksom, det var morsomt. Men hvis man snur på det, altså feiker, altså hvis det er jo en utrolig god spin. Spør om arbeid, men du, ja. Hvordan er det med, liksom, hvordan, det må være veldig utfordrende med den situasjonen. Ja, ja det var tøft. Ja. Altså, ikke sant? Også, og så er det bare, så er det ikke, mellomrom mellom tennene. Altså, bare å spille ut programlederen, liksom, som sitter der med full kontroll. Og, ja, mener du det at tennene er, ja, akkurat mellom, sug i... Ja, jeg synes det var helt nydelig. Det er god underholdning, og sånn underholdning som man kanskje ikke kødder så mye med nå om dagen. Man har liksom noen programmer som har kommet nå der de tar liksom større risikoer og sånt da, men ja. Sånn som for din del så er jo du mega selvironisk på det og stiller opp i det liksom. Ja, absolutt. Men det største var jo å være med på finalen da, på Team Antonsen, når de hadde... I spektrum, fullstappet spektrum, og jeg fikk være med herregud. Harald Aja og gjengen? Ja, men jeg var jo med og spilte elgitar. Og du spilte elgitar i spektrum? Ja. Du har gjort mye rart. Det var finalen med Turboneger. Åja! Og vi spilte Mexico, hva heter det? Der, vil du være med? Nei, ja, der, vil du være med Miami Natt? Nei, det er Meksikosangen. Eller sånn... Nei, det er helt håpløst. Jeg er så... En Meksikosang? Nei, ikke... Ja, men det er... Kanskje du får noe svar på den der... Plutselig så kommer det opp noe i posten. Det kommer inn i posten, vet du, hvilken Meksiko... Men da, uansett, så fikk jeg gitar, og så skulle jeg være med på... Eller tenker du det er Macarenaen? Hei, var det bakker henne? Nei, det er et eller annet... Jeg tror vi kan sitte her og synse til i morgen. Ja, tror, ja, men ellers så får du noe inn på telefonen din. Og så dro jeg disse strengene. Jeg reiver i stykker den der gitaren. Ja. Det er deilig, da. Å være med på finaleshow med en av høyderne med Team Antonsen, det var stort. Ja. Fy faen. Det er jo bare tull og fjås, ja. Men det er noe med allikevel, og på meg, i hvert fall på min livsreise, så har det betydd mye å
tørre å gi meg hen mm. og tørre å drite du erfarer noe men det er en jævlig fin tankegang også, for den, nå det jo veldig med det woke og sånt jeg vet ikke hvor mye du har fått mer av det her men det liksom sånn kanskje at man legger seg litt fort ned i stedet for å liksom ja, bli med på en liten kødd da i stedet for ja, den der krenka og, ja. Det blir ja, og det velger du mm. Men så det jo selvfølgelig, altså det skal ikke, så den andre parten at det kanskje litt av hvor lett det i dag å slenge ut noe. Yep. Det var ikke så lett før når vi ikke hadde de kommentarfeltene. Nei, det et godt poeng. Altså det, i dag så hele verden kan være på sekundene. Mm. Vi en fremstøt og nesten destruere det, ikke sant? Mm. Et hagleskudd. Men jeg synes på, da det enda viktigere at du vet hvem du og at dette her, jeg kan stå der fint i det med reist rygg, og jeg hører hva du sier, og du prøver å treffe meg. Mm. Men det noe inni meg som viktigere enn hva du prøver å treffe meg med. Ja. At det å ta den krenke, urettferdig, det orker jeg ikke. Du vet ikke hva det orker før du... Altså, hvis du vil det nok, så orker du utrolig. Mm. At vi holdt på i 2 måneder og bare med hver dag 10 timer på ski. Men du kan ikke tenke på det engang. Du må bare begynne å ta en dag av gangen, og så ordner det seg. Og så er det så passer det bra, for jeg blir snart pensjonist. Mm. Jeg har lyst til å være på veien og formidle noe om den der... Vi må finne stamina i oss selv, altså. Mm. Vi må... Ja, jeg ble mobba. Fatteren sa, gå utenom, finn en snarvei hjem, eller liksom... Jeg ble liksom slått og... Ja, du jeg kan se på meg at du har liksom gått en hard skole der. Jeg har gått en hard skole. Jeg har gått en hard skole, og de som mobba var ikke de sterkeste på lang sikt. Nei. Det var det de hadde som grep den gangen, og det... Ikke gjør deg dårlig med dem, eller ikke bry deg for mye. Åh, fy faen, jeg elsker... Og det akkurat det samme, ja. Ikke bry deg om de kommentarene. Hvorfor skal det... Har du en kropp som er i harmoni, så får du et jævla vondt kne. Mm. Så får det kneet 100% oppmerksomhet. Mm. Det en prosent av kroppen som bare sier au, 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 og skriker et oppmerksomhet. Mm. Men kan du kanskje gi deg hen litt til å si at men ellers så fungerer jo alt. Hva gjør du med det da? Skal du sitte der og liksom gni det inn med deg selv, eller skal du drive opp litt til deg liksom, og hinke videre? Fordi det der, altså, ja, du er en meritert idrettsutøver, men det der du forbilde for meg. For det var det jeg merket så godt på deg også. Det sånn, du dreit i hva du hadde som bagasje. Du bare, jeg får til det greiene her, da gjør jeg det. Det er ja, der det er, den spiriten. Jeg blir så jævlig inspirert av det. Og så ser du meg sitte og egentlig spise og ikke bry meg så mye om alle de kommentarene, alle disse, altså, ja. Hvor fjollete, eller hvor idiotisk, eller hvor liksom, å, herregud, og jeg kunne jo blitt virkelig amper og virkelig bytt på meg selv, litt sånn antagonisten liksom. Jeg tenkte at der sitter jeg stille og bare... Jeg skulle jobbe som faen for å ta over for Christian Brennhoff. Ja, det er i hvert fall ikke noen grunn til å ta opp den kampen. Og det er så mange som vi, og det er mange som er kjapt på. Du er kjapt på, Emilie er kjapt på. Altså sånn, altså du kommer liksom ikke til å... Jeg hadde et gullkorn, det var for sent. Mm. Altså det, så er samtalen på noe annet. Ja, for nå går vi jo inn i uke 4. Du har akkurat hatt en... Først skal vi avslutte uke 3, da. Ja, men det er det. Du har akkurat hatt en... Den kommer ut etterpå, så nå er vi inn i uke 4. Ja, ja. Mm. Men den uka her, uke 3, det er vel kanskje første uka som du har opplevd at liksom, faen, jeg får fysisk ikke kunne bidratt med noe. Hvordan var liksom den for din del? Ja, det er kjipt. Direkte på ukesoppdraget, da. Altså åpenbart ja, alt annet. Ja, ikke sant? Ja. Men det er jo det andre, at jeg kan jo få bidratt med å holde den jula i gang på en måte. Men det når jeg vet at jeg kunne, og i enda større grad vært med å saga de vinklene sammen med Bjørg på den hesten. Mm. Men du, altså det å stå der og instruere, for jeg ikke noen god instruktør. Altså jeg ser meg uenig, du var god på brygget, altså. Ja, jo, men da var det liksom, ja, opp, altså, og veileder og sånn, men
Det är akkurat när Björg jag prövade mig någon gång med hästen där och Björg är lite sån hur vet hur hon vill va? Hur vet hur hon vill ha det liksom? Ja, ja. Och så blir och så blir och så men så är det så ivrig att sätta hon vill jag har inte tid till att höra alltså liksom så blir jag nej då drar jag mig tillbaka så du må vi måste sätta ner och så måste vi tegna med blyant på baksidan hvor vi ja, du husker det som om det var igår du. Ja, ja, ja. Fan jag har fått allt så på distanse. Fordi ja, men jag husker jo nettopp det vonde, altså det, det som ikke, der skulle jeg ha sagt selv, eller ja. Den skulle jeg ha tatt. Ja, den ser jeg, fy faen, jeg kan ikke sette meg inn i det. Det litt sånn frustrerende, men da går jeg heller og bærer vann og blir forut, ikke aggresjon, men forut. Frustrasjon. Ja, frustrasjon der da. Men hva du savner mest med oppholdet? Det det mange som har lurt på. Jeg savnet å være i bobla uten telefon, ja. Stå opp med sola. Lägga mig med sola. Jag tror vi är lika där. Så liksom det är lika den där det livet. Jag kunde bara gå. Jag kunde ha gjort det 2-3 veckor till. Ja. Ja. Det kunde jag. Och vill du kontra vill du ta det ännu längre? 4 5 6 7 8 9 10? Nej. Ja, men inte liksom det måste vara för ett land och inte utan familj. Det måste varit ja. I en annan kontext för det Nå var det mange som hadde en, som mye mer nyforelsket, og jeg savner det, og Gud, nå ja. Blir jeg rørt når liksom får hilsen og brev og sånt. Jeg blir litt sånn, ja, men takk for brev, og, men nå jeg her. Mm. Og, men jeg skulle gjerne hatt, ja, der du tror at ingen skulle bo, så kunne jeg gjerne ha bodd der, ja. Altså. Men det tror jag på för jag bara så på hela fy fan det här det diggade du liksom. Ja, jag diggade. Men i förhåll till Aston Villa har du en favoritspelare genom tiderna eller generellt i fotbollen? Är det liksom en du husker att du var skicklig fan av? Ja. Keegan? Oj. Liverpool Keegan? Ja, var det Liverpool da? Ja, Kevin Keegan? Kevin Keegan. Ja, oh, okej. Okay. Så du är egentligen Liverpool gutt? Nej. Nej, men som profil. Ja, okay. Som spiller. Ja. Det tror jag fan mamma sa nå. Jag tror ja. Det. Ja. Han var kjekk altså. Var altså folklig og, ja, det bare det inntil, er det mulig å si at han var David Beckham før David Beckham? Hvis du skjønner hva jeg mener. For Kevin Keegan var jo han var en god fotballspiller, men han var jo like mye sånn kjekkasten som alle så opp til. Beckham. Ja, nei, men han var Beckham før Beckham liksom. På en annen måte. Ja. Altså han var jo jeg føler liksom at alle beundret Kevin Keegan. Ja. Ja, det var vel jeg tror ikke jeg gjorde det bare for utseende på en måte. Nei. Sånn, så Kevin Keegan, den hadde faen ikke sett for meg. Jeg vet ikke hva jeg hadde sett for meg. Nei. Hva skal man gå inn på her? For eksempel den her ganske dyp da. Fra Are Johansen om du fikk armene tilbake igjen hva det første du ville gjort da? Det et veldig interessant spørsmål som et veldig klart svar ja. Altså jeg hvis jeg skulle på en fått det tilbudet så jeg har tenkt mye på det og jeg har kommet altså ikke på noen måte at jeg vil komme tilbake til en annen verden det blir som å Altså få armer eller miste armer, det blir like jævlig. For hva, altså, hele min identitet, hele mitt liv, og jeg klarer meg kjempefint, og jeg setter pris på heller å hjelpe, nei, og, ja, både å hjelpe, men å motta en hjelp, fordi jeg ikke er helt fullkommen og klarer alt selv, og jeg har noen begrensninger, at det et rikere liv enn å være sånn fullkommen perfekt, og eventuelt operert liksom, lepper og justert, og prøve å fremstå at det, skapte eller overskapte er det perfekte. Du er deg liksom. Jeg er meg. Og det ville blitt helt surrealistisk. Jeg tror jeg ville blitt jeg aldri trivdes med to altså hva skal jeg hva du Nei, men jeg skjønner deg veldig godt. Altså, for hva da? Jeg kan ikke skjønne at jeg, for det armløshet er jo ikke sånn Det har liksom ikke noe å si for deg. Altså. Nei. Så det verre, hvis du har spurt om man ville ha tilbake bein, så kanskje fordi at bein og forflytning, det er et veldig stort spørsmål da. Men jeg tror jeg er stilt fra et nysgjerrig hold. Ja, men litt sånn, og, litt sånn i det å leite etter det perfekte ja, da. Mm. Så er jo legene veldig sånn på at du skal liksom få tilbake, og så har vi adda på, i dag skal vi justere, vi skal...
vi skal hele tiden for være så... Ja, det alltid noe å fikse på, liksom. Ja, så tenker jeg at det sjukt. Mm. Altså, det liksom sånn... Hva vi driver med? For hvem? Eller for, det, selvbildet og deg, det noe som dypere, som sitter i en... Som langt under huden, mm. så skinner i øya på deg. Ikke sant? Altså... Og da gjør jeg det, jeg er Kato, jeg er kjent for å være han uten armer, og hvis jeg skulle stå der med armer, så hadde jeg hatt kjempeproblem å leve med det, tror jeg. Ja, ja men jeg skjønner hvor du kommer fra. Jeg hadde jo kanskje bygget på en anneks på hytta, da. Ja. Så, uten å be kjøpe millioner av kroner og bruke, jeg har jo ikke fader. Men satt i kontekst der, så jeg tror vi hadde kjørt samme metode uansett, ja. Jeg hadde ikke bygget den selv, så jeg hadde ringt noen det også. Så det har ikke du sagt det høre. Takk for bra spørsmål. Og, ja. Det er stille fra en kjærlig punkt. Den kampen her er ferdig. Oh, faen, 0-0 ble det. Beklageligvis, null reaksjoner fra vårt hold. Ja. Men praten har vært god. Og det er sånn, jeg har jo så mye spørsmål. Vi har vært innom Sydpolen, vi har vært innom Mount Everest, vi har vært innom ulykka, vi har vært innom... Reality, idrettskarrieren din. Men vi har også fått inn et spørsmål fra en vi begge to kjenner. Egil Skurdal har sendt inn et spørsmål. Har Egil sendt spørsmål? Egil har sendt inn et spørsmål. Er Egil her også? Ja, Egil, se på. Hei, Egil. Hyggelig. Og dette her et veldig fascinerende spørsmål. Fordi dead or alive, enten om de i grava eller ikke, hvilken idrettsstjerne hadde du, Kato Sahl Pedersen, blitt litt sånn starstruck, litt sånn, over å ha møtt, hvis du kunne velge. En idrettsstjerne? En idrettsstjerne. Å ha møtt? Starstruck jo et veldig godt begrep nå til dags. Du hadde blitt litt sånn, over å ha møtt. Litt sånn, oi, æresfrykt, og dette var stas. Ja, nå er jeg litt sånn bevandret med mange idrettsstjerner i hverdagen på Olympiatoppen, da. Mm. Men du kan dra uten på Norges grenser. Ja, selvfølgelig. Men det blir... Så jeg blir jo kanskje ikke startsøkt. Jeg personlig blir jo veldig av internasjonale fotballspillere. Ikke like mye nasjonale. Men nå må jeg... La meg... Kan vi ta et... Ja, du kan gruble litt på den. Ja, jeg må... Og så er det jo en ting som vi ikke har fått vist. Og det her vet jeg veldig mange som lurer på. Hvordan kloa funker. Ja. Kan jeg svare på det første spørsmålet? Svar på idrettsstjerne. For han er en nordmann. Og det er en nordmann? Og ikke bare har møtt, men kanskje det kommer litt sånn innpå, det er Hovland. Oi! Jeg skulle gjerne ha møtt, altså jeg hadde blitt startsøkt hvis jeg hadde virkelig hadde liksom, hei, ja. Kato Salt, og så liksom tatt den i klypa. Oi, og så altså, såpass markant yngre generasjonsidrettsutøver også? Ja, men han er bare helt unik i mine øyne, ja. og mer enn Tiger Woods, liksom, ja. Altså, kanskje, men det er klart, jeg kjenner jo ikke på noen måte Hovland, han er ikke den som frekventerer Olympiatoppen, nei. Han er jo alltid bare ute, men liksom å møtt han, og ja, det hadde blitt, da hadde, ja, det hadde vært stort. Men den ser jeg, for Hovland er litt sånn, jeg føler ikke at han er helt norsk eller tilgjengelig for oss nordmenn, holdt jeg på å si. Nei, han er liksom fabeldyr som liksom gjør sin greie. Han er norsk, og så er han utro, altså han, og hele personligheten hans, og, mm. og det å bli liksom, møtt han og få starstruck, og så kjenne litt på den der alminnelige, altså den fine karen der, mm. på en måte, og så er du vær nøkkedus, altså hvordan ja, for det, det livet å være så jævla god hele i en idrett der det kun kommer ned på dine prestasjoner, ja. Så man kan si det man vil om Haaland, men han er jo en del av et lag. Haaland gjør jo på egne premisser, holdt jeg på å si. Ja, så men det er mange andre jeg kunne nevne. Det var liksom, den er fin. Den er overraskende, men fin. Og hadde ikke Hovland vært der, så hadde jeg vel kanskje satt Tiger Woods. For jeg synes det er noe fascinerende med golf. Du er en liten golfer. Ja, men jeg har prøvd golf da, og jeg vet
Jeg har ikke prøvd mye, men jeg prøvde litt. Mm. Og det en sånn fase at du kan gjenta og gjenta og gjenta det. Ja, for det der en millimeter presisjon. Presisjon i de golfslagene med vind og med terreng og med vått gress og tørt gress. Og det, altså, det så imponerende. Det det. Ved siden av mye annet som veldig imponerende. Men funksjon, ja. Ja, fordi det jo noe som ikke kommer med på farmen noe særlig det. Ja. Hvordan fungerer Katos halvpenskjøringssikro? Jeg kan jo si det sånn at for de som kan få noen minutter lengre presentasjon av det, så ligger det på min Facebook-side, Katos halvpenskjøring, så det en... Legg en like og følg. Mm. Ja. Så det en video, nettavis, som var på besøk hos meg hjemme for noen dager siden. Og da lagde vi en sånn 4-5 minutters video som forklarer hvor jeg går gjennom i bare overkropp hvordan dette her fungerer. Mm. Prinsippet at mekanisk protese, altså det vil si at det en mekanisk, betyr at det ikke noe elektronikk eller det ikke noe fiksfakser i. Jeg har en arm som går til hit. Så trer jeg armen inn i en her karbonylse. Kunne også vært i glassfiber, men den pliser seg ofte litt. Og så sitter armen fast med reimer over altså nylon og lær over kroppen, over skulderen og rundt brystet, sånn at den henger på armen. Mm. Og sitter fast. Inntil jeg bare enkelt som en ryggsekk, tar den bare vipperen over, og så den av. Her slår jeg på låret. Det håndledd. Der jeg klippet ned. Og spørsmålet er da, gjør det vondt? Ja, det også interessant. Det gjorde vondt i starten. Men nå har du faen meg legger at titanium, Kato. Nå kan jeg slå like hardt på ditt. Ja, gjør det nå. Nei, nå skal jeg bare vise okay, greit. Skal jeg gjøre sånn. Fy faen, det hardt, ass. Og så skal jeg gjøre det. Det faen meg hardt. fy til helvete, det hardt. Slår du sånn hver gang du switcher? Ja, for det et kulelager, for den skal jo ikke bare snu rundt av seg selv. Den skal jo være litt moment i de kulene. Det er håndleddet, for i stedet for å vri armen sånn, så har jeg håndledd som... Kan jeg kjenne på muskulaturen din? Ja, men det ikke noe... Ja, men det her mer enn det der slurvete greiene jeg har i låret mitt. Nå jeg er 65 år, det masse som har forsvunnet. Men, nei, også det håndleddet. Så når jeg strekker på armen, så ja, den oppsettet her. Den bajeren her, den hekter seg på klippet her. Ok. Og så fester den seg på skulderen i reimene, bakpå der. Så når jeg strekker på armen, så drar jeg klippet opp. Og det som motkraften de svarte strikkene her. De strikkene klemmer alltid igjen klippet. Så jeg har ikke noe kraft for å klemme den igjen. Men jeg må åpne den gjennom å strekke på armen. Og da vreier den seg. Ja, for det at da blir det moment. Jeg må huske på, hvis jeg skal ta en øl, her nå, så må jeg huske på, og da må vi passe på å ikke bli for full, så må jeg låse klippa. Låse sånn at den ikke vrir seg. Og så kan jeg ta øl. Så det en låsmekanisme. Fy faen, det fett, ass. Og så kan jeg åpne klippa, og så kan jeg vri på overkroppen, og så lukker den seg. Okay. Så jeg kan liksom, det fingernemheten et samarbeid mellom overkropp og arm, hvordan jeg gir spenning til veieren. Riktig. Så det liksom min fingernemhet, og det kan jeg forklare godt, og du kan ikke forklare hvordan det åpner og lukker fingeren. Nei, det bare skjer det. Det liksom skjer i en transition. Du har en tanke om at du skal gripe ølen, og så gjør du det. Mm. Du bommer ikke med 3 centimeter. Jeg kommer an på promilla. Og jeg bommer heller ikke, ja. La oss sitte litt. Mm. Men du hadde jo med en ekstra klo inn på farmen. For mer robust arbeid. Ja, jeg hadde en farmerhook. Ja. Fordi at særlig for de som har en arm ved siden av, så har du ofte at du bruker den friske hånda til noe, og så skal du ha en støtte med denne, og da hadde du blant annet sånn spadehåndtak. Mm. Og så har du en som litt mer robust for sånn, og griper, den ikke gummi, her gummi på innsiden, som gjør at glasset ikke detter ut. Det friksjon i klippet på innsiden. Det har du ikke på den farmerhooken som litt mer robust til å holde på i stein. Og, nei, riktig. Så jeg brukte jo den litt når vi... Mm. Ja, styrte med et ukesoppdrag, sier jeg. Ja, et ukesoppdrag. Mm.
Og så hadde jeg to proteser. For jeg har en som er sånn at når jeg har vært ute og jobbet på kvelden, så har jeg liksom, nei, på dagen, så har jeg en som jeg liksom jobber med, og så har jeg en som blir litt sånn den pinprotesen. Ja, riktig. Når vi har vært og badet og stelt oss. Vi gjorde jo det ganske ofte. Det ble mye bading, det gjorde det. Ja. Du nakenbadet, du gjorde ikke det? Jeg nakenbadet. Mm-hmm. Jeg tror jeg... Jo, jeg nakenbadet en, jeg elsker jeg. Å bade naken. Ja, men det chill. Det mye bedre. Men det... Men se på videoen også, så får du enda litt bedre innblikk. Det ligger på feeden min på Facebook. Cato Salbedersen på Facebook. Konklusjonen, Cato, er at du er en nydelig fyr, som jeg synes oppriktig at det var skikkelig stas å se at du kom inn på gården. Jeg visste jo at du kom inn, fordi jeg var jo på Instagram dagen før vi var inn på gården. Du har sånn, og så var det sånn, ok, Tufte, som er liksom leverandøren av klærne, som vi går med inn på farmen, de begynte å følge en hel del personer. Og så jeg, ok, Cato var en av de, og jeg var sånn, ok, halla. Så jeg var sånn, ok, det her kan bli jævlig fett, fordi du er en beundringsverdig person, og jeg ser oppriktig opp til deg. Og jeg synes bare det var jævlig hyggelig å liksom kunne drive en gård sammen og liksom leve under enkle, men med hardere premisser. Og vanligvis så pleier jeg å avslutte den podcasten her med å komme en brandfakkel innenfor fotballverden. Men i dag så vil jeg heller bare, av en mann som har erfart og levd mye lenger enn det jeg har gjort, høre, har du liksom, hvis du skulle sagt noe til de unge som ser på den dag i dag da, hva ville det ha vært? Nei, oi. Det er et stort spørsmål. Da vil jeg si at vi må i stedet for å være så ekstern og skjermet, og opplevelsen ligger i liksom, formingen av deg blir ofte skapt av forventninger og inntrykk utenifra. Så vær også litt innover. Hvem er du? Hva vil du? Den litt sånn mission, noe å strekke seg etter, blant annet i en skoleverden. Jeg skal gjennomføre videregående skole. Det er viktig i dag. Og det bør ligge litt sånn, jeg vil leite etter å tro på deg selv og finne litt sånn, hvem er du? Mm. Sånn at du står imot eventuelle kommentarer, eller står imot fristelsen, da ser ut akkurat som det mest perfekte. Mm. For det er bare juks, eller det er på bare illusion. Mm. Du er perfekt. Jeg kunne ha farget håret, da, fått litt yngre utseende. Nei faen, det sølger jeg, men du er en kjekk sølger for George Clooney, mann. Jeg har drevet med idrett, ikke sant, og da skal du ta gull om 4 år, så må du gjøre noe, du må gjøre leksa di hver dag. Mm. Og den der, din tro om din fremtid, den lever du ut i nuet. Sånn at hvis du tror at du skal klare eksamen, så må du gjøre noe i dag som er på vei til å gjøre den eksamen fullkommen. Mhm. Så vi må gjøre litt hver dag. Være litt proaktiv i stedet for å sitte på legebæret og chille. Ja, ikke noe utsett, fy faen, nå har jeg 300 sider å ta igjen. Mm. Ja, det er jo en jævla kjedelig situasjon å ha valgt å sette seg selv i. Det er jo ingen andre enn deg som bestemmer regien her. Nei. Så det er tatt litt tak i seg selv. Det tenker jeg, nei, men jeg er enig. Det jeg kan si, altså. For det som... Nå er ikke jeg en forelder, men jeg har jo inntrykk av at det er fort gjort å si litt puter under en ny generasjon sine armer. Jeg er på sidelinjen opp. Ja. Jeg vil jo si at foreldre er litt for nesten foran unge og surf. Det er surfing-generasjonen som... Livet er beinhardt, og det er hardere det, for andre enn det egentlig er. Det var det før, det var enda mer, så hvis du er litt sliten i dag, så skal du vite at det var... Det blir ikke noe enklere. Nei, det blir ikke noe enklere, og det var mye hardere før i tiden. Det er faen meg sant. Men det her har vært en ære. Og... Takk i like måte. Ja, fy faen, det var koselig. Det er kult å sitte midt i fotballverden og ja, føle at jeg er på hjemmebane. Du er inkludert, som faen. Og det har vært både veldig koselig det her, men også å være inn på gården. Så må jeg snart pisse. Det skal du få lov til, min gode mann. Så vi avslutter episoden her. Hold lakene rent, og så ses vi senere. Adjø.